Velkommen, velkommen til Aarebrot-forelesningen 2024, og velkommen til kvarteret der det hele startet for 10 år siden. Og det har gått 10 år siden Frank Aarebrot holdt sin legendariske forelesning om Norges historien på 200 minutter, 200 års Norges historie. Det er utrolig fint å være tilbake på kvarteret. Aarebrot-forelesningen er en av de viktige, mange viktige merkesteiner i den akademiske årskalenderen til Universitetet i Bergen. Og i år er det en stor glede å ønske professor i samfunnsøkonomi, Kalle Moene, til Bergen for å holde forelesningen. Kalle Moene har mange likhetstrekk med Frank Aarebrot, som disse forelesningene er oppkalt etter. Og det gjør han til et helt naturlig valg som Aarebrot-foreleser. Moenes interessefelt er svært varierte, men man kan prøve å oppsummere de med merkelappene fordeling og institusjoner. Og det kunne man kanskje ha sagt også om Aarebrot. Moene er kanskje spesielt kjent for å studere hvordan fagorganisering og sosialdemokratiets øvrige institusjoner virker inn på økonomisk utvikling, velstand og fordeling. Og et annet tema har vært utjevninga gjennom velferdsstaten, hvor han har lufta mulighetene for borgerlønn. Moenes fokus har ikke bare vært på nordiske sosialdemokratier, men han har også interessert seg for utviklingsøkonomi. Bare for å peke på ett tema, så har han interessert seg for hvordan noen land er mer korrupte enn andre. Noe som er en stor hemsko for utvikling. Så er det ikke bare de faglige interessene som binder Kalle Moene til Frank Aarebrot. Begge har de lagt enormt mye arbeid i å formidle kunnskap, både knyttet til egen forskning og til faglig kunnskap i videre forstand. Moene har formidlet på mange arenaer, men kan det kanskje mest kjent for sin faste spalte i Dagens Næringsliv. Hver tredje uke gjennom flere tiår så har han delt faglig kunnskap, koblet med markante meninger med et stort publikum. Det er enda et likhetstrekk mellom Aarebrot og Moene som kan og som bør trekkes frem. Det er begge bergensere. Kalle Moene vokste opp i Bergen, og for øvrig i likhet med mange økonomiprofessorer i hans generasjon. Han er glad i brann, han får med seg alle kampene, sammen med bataljon Øst. Og så finnes det som kjent bergensere av alle slag, men både Frank og Kalle har noe litt tjuaguttaktig ved seg. Litt rufsete i kanten, men vennlige folk som liker å diskutere og være i kontakt med folk. Så dette, det blir en veldig bra kveld, helt garantert. Aarebrot-forelesningen, den er et stolt samarbeid med 90-åringen blant oss. Og hvem er det? Ja, det er Studentersamfunnet i Bergen. Så da vil jeg be dere om å ta hjertelig imot samfunnets leder, Sondre Eide Vefring. Ja, tusen takk for veldig fine ord, Margaret. Som du sa, så er vi 90 år i år. Men det er et annet jubileum vi også feirer. I år så er det faktisk 10 år siden vi holdt vår aller første Aarebrot-forelesning. Da i 2014 med Frank, 200 år på 200 minutter. Akkurat her i dette rommet. I denne anledning så har jeg dratt frem noen gamle programoversikter. Og lest litt om hvordan de som var med i samfunnet den gang tenkte om vår kjære Frank. 200 år på 200 minutter ble forklart som en historieforelesning litt utenom det vanlige. En forelesning med både relevant og ganske mye irrelevant informasjon, som var langt fra den tørre og saklige, tradisjonelle måten å fortelle om Norges historie. Jeg tror at det reflekterer veldig mye av hvordan samfunnet forsto Frank. Han kunne guide oss gjennom de aller fleste temaer, de aller tørreste også, men det var virkelig ikke et spørsmål om han klarte å gjøre det underholdende.
Så når jeg skulle skrive denne talen her, så prøvde jeg å finne antallet på arrangementer som Frank hadde vært innleder hos oss, eller vært panelist på scenen for oss. Det måtte jeg da gi opp på når jeg innså at han både hadde vært med lengre enn jeg fant programoversikter, men også opp til 6 eller 7 ganger per semester. Dette gjør nok han til den soleklart mest brukte innlederen vi noensinne har hatt. Han hadde en unik formidlingsevne, som gjorde det akkurat det disse forelesningene her skal speile. Internt hos oss så ble han beskrevet som en sikker publikumsvinner, som var ganske vanskelig å styre i en debatt. Han var ikke noen du hev en ny person på, for å si det sånn. Og som min forgjenger sa i fjor, så symboliserte Frank hjertet av prosjektet til Studentersamfunnet. Nettopp engasjert og engasjerende formidling. Verdien av den kan virkelig ikke overvurderes. For det er nettopp den engasjerende formidlingen som gjør forskning interessant, tilgjengelig og ikke minst viktig. Samtidig som vi i samfunnet feirer dette 10-årsjubileet av Aarbot-forelesningen, så feirer vi også 90 år. Jubileumsprogrammet vårt det avsluttes 9. mars med en forelesning som heter 90 år på 90 minutter, hvor vi gjerne skulle hatt Frank med oss. Vi er utrolig, utrolig glad for at vi får fortsette å hedre hans minne med disse forelesningene. De beste forskerne de klarer å formidle arbeidet sitt til mannen på gaten. Dette her var absolutt Frank en mester av. En annen side av hans kunnskapsformidling var hans skarpe evne til å aktualisere, som er noe jeg har et sterkt inntrykk av at Kalle også kommer til å gjøre i kveld. Ikke bare er kveldens tema et av dagens mest diskuterte, men jeg har også god tro på at absolutt alle aspekter av ulikhetens historie vi skal gå gjennom i dag skal aktualiseres. Nemlig 100 år om økonomisk ulikhet og sosial trygghet. Det er altså derfor da, i Franks ånd, at jeg har gleden over å ønske velkommen til årets Aarbot-foreleser, selveste Kalle Moene. Og takk for alt for fine ord i introduksjonen. Jeg må bare gjøre en obligatorisk ting først. Jeg må prøve Aarbot-stolen. Og jeg skal ikke sitte der, jeg lover det. Men den var god å sitte i, og den, vi skal bruke den igjen. Her sitter konen til Aarbot-en, så hun vet dette. Ok, nå skal jeg stå her. Jeg har fått en spesiell oppgave. Du har ikke lov å støtte hjul. Du har ikke lov å ha PowerPoint. Du har ikke lov til noe annet enn å forsøke å fortelle det du måtte huske av de siste 100 års historie om ulikhet. Så jeg har et spørsmål som skulle nå stå der, men det gjør det ikke. Men det gjør ingenting. Der står det. Bakgrunn har Norge, Sverige og Danmark alltid hatt lav ulikhet. Det blir liksom tema for første delen, og det er 3 deler, og det er 1 spørsmål for hver av delene. Ok? Så det er opplegget, og jeg skal svare på spørsmålet med en gang. Nei. Så da kan vi gå til del 2. Nei, hva tuller. Grunnen til at det er vits å stille spørsmålet, det er at det er noen som tror at det er sånn. Og det er til og med anerkjent historieprofessorer sier dette, at vi har alltid vært spesielle i Skandinavia. Vi har hatt liksom en lidenskap for likhet, vi har hatt en lidenskap for små forskjeller, vi er besatt av disse tingene, og sånn har hele vår forhistorie vært. Kanskje helt tilbake til vikingtiden. Hva ville Aarbot-en sagt da? Det der er virkelig tøysete, ville han sagt. Og det er jeg helt enig i. For det første, så jeg skal gi noen eksempler på dette, for det beskriver startpunktet på de 100 årene med likhet og ulikhet som jeg skal snakke om. Hvis du ser på utviklingen, vi vet mest om Sverige hvis vi går langt tilbake, men Sverige hadde jo litt kontroll med Norge fra 1814 til 1905, så det kaster også litt lys over Norge, men vi har også tall for startpunktet i Norge, og jeg vil si litt om det først, og så skal jeg si litt hvordan de skal bruke noe av dette til å forklare hva som har skjedd i løpet av de 100 årene som jeg har fått oppgave å uttale meg om. Det blir 100 år pluss
Vi skal liksom gå helt til 2020. 21, 22, kanskje. Vi får se. Det som var spesielt med Sverige som, og litt Norge, var at det ikke bare var ulikhet, stor ulikhet i den delen av verden, men det var den delen av verden som hadde størst ulikhet. Og da er det litt rart at det får et sånt rykte på seg til å være spesielt egalitært. Altså det kan være litt uenighet der, for det er litt uenighet hva en skal se på når en skal vurdere ulikheten i, i et land som Sverige og også Norge, delvis Danmark. Men de tingene jeg skal se på som er økonomisk ulikhet og politisk ulikhet, så er det helt klart at Sverige helt klart ikke er noe egalitært land. Hvis du går til mer tall fra byene i forskjellige europeiske steder enn fra landet som helhet. Og hvis du ser på byene, så hadde Stockholm hadde mye større ulikhet eller konsentrasjon av inntekt til de 10% rikeste som bodde i Stockholm enn for eksempel store byer i Europa. Stockholm hadde dobbelt så stor ulikhet i den forstand, altså konsentrasjon av inntekt til de 10% rikeste, enn Boston hadde, enn Philadelphia hadde, enn New York hadde. Så det er veldig rart at liksom ikke de tingene gjenspiller seg mer i historieskrivingen om Skandinavia. Altså, halvparten av 1% i Sverige eide 50% av jorda. Det er i seg selv en veldig kraftig kilde til ulikhetene. Den viktigste på 1700-tallet og 1800-tallet, en av de viktigste produksjonsfaktorene, er eid av en så liten gruppe. Så det er klart at den gruppen også disponerer store deler av inntekten. I Norge så ble det sagt at for eksempel Norge hadde jo myndigheter som var veldig opptatt av å skryte opp Norge, særlig i forbindelse med uavhengigheten fra Sverige i 1905. Så i verdensutstillingen i Paris, som var i 1900, så presenterte myndighetene i Norge, som dette var et land uten en adel, uten en adelsprivilegier. De hadde heller ingen kapitalistklasse, sier de som presenterer Norge på vegne av nasjonen. Og i noen grad hadde de litt rett i det, men spørsmålet er om det avskaffelsen av adelens privilegier, om det innebar avskaffelsen av adelens store konsentrasjon av inntekt og formue som de fremdeles hadde. De mistet titlene, men de mistet ikke eiendommene. Og det er jo kjempeviktig å starte med det som et utgangspunkt. Når Norge fikk grunnloven i 1814, så hadde Norge antagelig en av Europas mest radikale grunnlover. Mye mer radikal enn Sverige, og mer radikal enn Danmark fikk en grunnlov senere, hvis jeg husker riktig, rundt 1859 eller noe sånt, som var mindre radikal enn den norske. Så den norske grunnloven var radikal, og like i på en måte opplysningstidens beste tradisjon, så ble de avskaffet, adelens privilegier ble avskaffet like etter, omtrent, jeg tror det er 1821, jeg kan dette huske av og til litt feil, så det er det ingen pris for å ta meg i feil, forresten, det skulle jeg sagt med en gang. Men som sagt, spørsmålet er, beholdt de sine eiendommer, beholdt de sine formuer, beholdt de sine privilegier i den økonomiske makten som dette ga. Så hvis du går til 1900, som er mitt startpunkt, da er det ingen tegn til at hverken Sverige, Norge, og heller ikke Danmark, jeg skal si minst om Danmark, men Sverige og Norge, at de var noe annet enn det helt alminnelige europeisk land med store ulikheter. Og det betyr at når vi skal forklare at Norge og Sverige får et rykte i verden som de mest egalitære samfunn etter 2. verdenskrig, så er det noe som har skjedd imellom her som er av interesse, som er viktig. Det var ikke sånn at de startet, ja, de var nesten egalitære på 1900, de startet med handicap. Kanskje det ikke var et handicap, men de startet i alle fall med en høyere ulikhet enn andre land.
bare så du skal få en følelse her. Altså, jeg kommer til å si litt... Altså, her sitter gode kollegaer fra, både fra Handelshøyskolen og fra Universitetet i Bergen, og de er veldig teknisk orientert, så det kan være at jeg kommer i skade til å si noe som kanskje er mest for de, og minst for kanskje noen andre, som er kanskje litt sånn tekniske ting. Men da, hvis dere synes det er litt teknisk innimellom en setning eller to, tenk på noe annet. Brann, for eksempel. Det er jævla god... Det er en fin ting å tenke på. Nå kommer snart sesongen igjen i april. Ok? Jeg skal bare si at det som blir kalt for Gini-koeffisienten, det er et mål på samlet ulikhet i et land. Egentlig er det summen av alle forskjeller mellom, parvise forskjeller mellom alle som bor i landet. Ikke regnet ut helt på den måten, men det er summen av alle disse ulikhetene. Og så deler vi på noen ting som er to ganger gjennomsnittsinntekten, sånn at vi får dette til å bli et tall mellom null, da det er ingen ulikhet, og en, da det er det en person, eller en gruppe, som eier alt. Og det er det som kalles for Gini-koeffisienten. Så det tar liksom informasjon fra oss alle som bor i samfunnet, og ser på hver parvis forskjell, og så summerer dette opp. Så hvis det er store forskjeller på oss, så blir også Gini-koeffisienten stor av den grunn. Et helt annen måte å se det på, det er å spørre hvor stor andel av den rikeste delen av befolkningen, for eksempel den rikeste 1%, hvor stor andel av inntekten har de? Piketty, som sikkert mange har hørt om, Thomas Piketty, han bruker nesten bare sånne toppinntektsandeler. Og det er en god grunn til at de bruker det i historiske oversikter, for det er lettest å finne observasjoner fra deres inntekt i skattestatistikken, for det var andre betalte ikke skatt, så derfor har du mer direkte informasjonene. Jeg tror det er noe av grunnen mer enn at dette er så spesielt opplysende for alt. Men jeg synes begge tallene er viktige. Så av og til så sier vi konsentrasjonen, vil jeg kalle det, av inntekt til den rikeste 1%. Men disse to tingene må jo henge sammen. Altså hvis det blir en høy konsentrasjon av inntekt til de aller rikeste, så vil også Gini-koeffisienten komme. Nå vet jeg, siden jeg har holdt på med dette ganske lenge, at du kan lage en tilnærming. Så dette er litt for gutter fra universitetet og Handelshøyskolen, som er sånn at Gini-koeffisienten for hele samfunnet, det er lik konsentrasjon av inntekt til de 1% rikeste, pluss 1 minus konsentrasjon av inntekt til de aller rikeste, ganget med ulikheten målt ved Gini for de 99% andre. Det som vi andre skal legge merke til her, det er litt om at den samlede ulikheten i samfunnet er sammensatt av to ting. Det ene er konsentrasjon av inntekt til de aller rikeste, og det kommer jeg til å legge vekt på etter hvert jeg skal snakke om. Det er konsentrasjon til de rikeste, og så er det ulikheten mellom oss andre. Og det er på en måte, jeg skal røbe en ting, så jeg vil si, altså i Norge har utviklet seg til et samfunn der ulikheten mellom alle oss andre, 99% av befolkningen, den er på liksom et nordisk egalitært nivå. Nå snakker jeg om det i dag. Ikke på år 1900, bare sånn at jeg har en følelse med hva vi snakker om. Vi har utviklet oss til et samfunn som har små forskjeller i 99% av befolkningen, og så har vi enormt store forskjeller mellom den gruppen og de 1% rikeste. Så vi har amerikansk ulikhet når det gjelder konsentrasjon og forholdet mellom konsentrasjon og de andre, forskjellene mellom de rikeste, 1%-ene og de andre. Mens vi har altså da små forskjeller på 99. Og jeg mener at det henger litt sammen, og det skal gå igjen, håper jeg, hvis jeg husker på det, etter hvert som jeg snakker om det. Hvordan var dette på året 1900? Altså konsentrasjonen av inntekt på året 1900 til den 1% rikeste, det betyr at den 1% rikeste nesten hadde en fjerdedel av inntekten. Altså 25% av inntekten gikk til de aller rikeste, de 1%. Bare sånn at vi skjønner hva er 1% av befolkningen. Altså vi regner 1% av befolkningen, og så regner vi de voksne. Så det er noen av studentene som ikke får være med her. Altså. Men 1% av befolkningen, det er i Norge i dag ca. 35 000 mennesker. Fordi du tar 1% av litt over 5 millioner, og så tar du vekk
de yngste studentene, som jeg har sagt. De tar det vekk barn og ungdom, og da får du 35 000. Så det er liksom, vi snakker om inntekten til det, det er ikke noe å lage et hageselskap for den gruppen her. Da må du liksom ned på 0,01% eller som er 3500 mennesker, eller kanskje helst i 0,001% som er 350 mennesker. Da er vi mer i hageselskap i bygde alléer. Altså. Men dette er en liten gruppe, og det betyr at den gruppen er jo enda mindre i 1900. Da er vi bare litt over 2 millioner mennesker, så da blir denne gruppen mye mindre. Så det betyr at hvis de får en høy konsentrasjon av inntekt til de, så har de også mulighet til å kjenne hverandre, i hvert fall de rikeste blant de rike kjenner hverandre, så dette betyr mye. Så de rike 1%, 1900, fikk nesten 25% av inntekten. Og liten digresjon. Det må tåle litt digresjoner i dag. Altså, hvert tall her koster mye arbeid å finne ut av. Og jeg har ikke gjort alt dette selv, men jeg har vært med på noe. Men det som er det viktigste kildene her i det jeg skal snakke om, er arbeidet til en som jeg samarbeider mye med, som heter Rolf Aaberge, som er Statistisk sentralbyrå, og litt på universitetet hos oss. Og kollegaer han har. Jeg kan ikke nevne alle navn, men det er viktig. Og folk må skjønne at det er mye arbeid. Det finnes ikke noen tellinger av disse tingene her. Du må finne det ut, hvordan disse tingene her. Så jeg pleier å si det akkurat sånn som historikere, de må liksom, når de skal skrive, så må de lese 7 bøker for hvert avsnitt. Og det er litt sånn med talen her, altså du må jobbe mye for hvert tal. Så det var liksom, hvor stor var konsentrasjonen av inntekt for 1900? Det neste spørsmålet er da, hvor stor var liksom ulikheten, den samlete ulikheten? Ja, den samlete ulikheten er en Gini-koeffisient, og nå snakker jeg til universitetsfolkene og Handelshøyskolen, som var på 60%. Som er på nivå med Latinamerika i dag, særlig Brasil. Altså Brasil regnes som et av de mest inegalitære landene i verden, og det betyr at det er veldig høy inntekt i nåtidige vurdering av inntektsforskjeller. Det som sa at det var en tilnærming mellom det samlet Gini og de andre, jeg skal ikke være lenge opptatt av dette, nå skal jeg snakke litt om virkelige ting om en liten øyeblikk. Dette er den siste kommentaren i så måte. Hvis du ser på den forskjellen som var mellom folk, altså ulikheten som var på folk i de 99% av befolkningen, så var de et sted mellom 40% og 45%, som også er høyt. Det betyr at det var stor ulikhet mellom det vi kunne si de vanlige folk, samtidig som det var en veldig høy konsentrasjon av inntekt til de 1% rikeste. Nå skal jeg ta et eksempel. Alle har sikkert hørt om Kristiania-krakket. Det er et krakk som skjedde i Oslo, som den gang het Kristiania. Det var før det ble en stasjonsby på Bergensbanen. Så dette var en liten sløv by, før de fikk forbindelse med Bergen. Nei, jeg vil ikke tulle. Kristiania-krakket, det kom av at en spesiell stor kapitaleier i Oslo hadde overinvestert. Oslo rett før krakket ekspanderte enormt. En veldig sterk befolkningsøkning. Hvem er det som tjener på det? At byene blir populære? Det er jo selvfølgelig de som eier eiendommene i de byene. Det skal være noe som kommer tilbake til. Det er jo et grunnlag for å beskatte. Altså, de har jo ikke lagt 2 pinner i kors for å få den inntekten de får. De har bare eid det, og så blir Oslo veldig populær, ekspanderer enormt, dobles på noen 10 år i befolkning, og det blir stor etterspørsel etter boliger og hus, og også til næringsvirksomhet, og de som eide tomtene kunne da selge det til kjempehøye priser og bli søkkernes rike. Så en kjerneperson i en 1% rikeste i år 1900, det er Christian Kristoffersen. Christian Kristoffersen var liksom en som han fikk alle sånne medaljer, så du kan få sånne æresbevisninger. Så han ble veldig høyt verdsett, men han ble også faren til en av de største finansielle krisene i Oslo, som spredde seg siden rundt landet. Han overinvesterte, og det som skjer, hvis folk blir usikre på om han som har investert mye og lånt mye, kan gjøre opp for seg, så begynner bankene å holde litt tilbake.
på om de vil låne ut. Når de holder litt tilbake om de vil låne ut, ja, så går prisene litt ned. Og da blir det enda mer grunn til å holde tilbake på utlånene. Så det blir en selvforsterkende utvikling, sånn at mistanken om en krise i utvikling gir en krise i utvikling med full sikkerhet. Og dette rammer kraftig Oslo, og det sprer seg rundt Sørlandskysten. Jeg tror det aldri kom helt til Bergen, det skulle bare mangle at vi har mer robuste ordninger. Men det store deler av de rikestes inntekt gikk tapt i Kristiania-krakket. Så det kalles jo Kristiania-krakket, for det var i byen Kristiania, men det kunne jo også være for den het Kristian. For det var i veldig mye, i høy grad, ikke én persons virke, men det sier noen ting. For det første, hva skjedde med denne inntektskonsentrasjonen etter den krisen? Jeg sa det var nesten 25%. Etter krakket, la oss si vi nærmer oss første verdenskrig, så er den konsentrasjonen av inntekt falt til rundt 13%. Dette er en dramatisk reduksjon. Og det betyr flere ting. En viktig ting som det betyr, det er det at det sier noe om makt og innflytelse til de aller rikeste. At det som skjedde i Oslo, det innebar et dramatisk fall gjennom hans disposisjoner. Han gjorde feil, altså han overlånte, og bankene gjorde feil, så lånte ut av den. Flere banker gikk over ende i denne perioden, som en konsekvens av dette. Men det sier liksom om noe, den samlingen av makt i den konsentrasjonen av inntekt, hva slags konsekvenser det kan ha. Det er klart, hvis disse var eid av mange flere, spredt utover, med flere spredte eier, du hadde mindre konsentrasjon av inntekt, så hadde aldri krakket i Kristiania-krakket skjedd. Så nå har jeg sagt, det første ting som skjedde etter 1900, det var at du fikk mindre konsentrasjon av inntekt, og en dramatisk mindre konsentrasjon. Nesten en halvering av inntekt på grunn av Kristiania-krakket. Interessant i seg selv, og vi skal starte der med den videre utvikling. La meg bare si litt andre ting. Altså, det vi har lyst til å snakke om, eller det jeg har lyst til å snakke om, så dere er nødt til å høre på, for nå har de låst dørene, så det er ingen som kommer ut. Så det dere er nødt til å høre på nå, det er litt både hva slags ideologiske debatter var det, for eksempel om disse situasjonene. Så dette er en periode hvor fagbevegelsen begynner å organisere så vidt, altså i 1899. Hvor mange medlemmer hadde LO? 1600. Så det er akkurat en spede begynnelse, så LO ble etablert i 1899 og ekspanderer fremover, og vi skal snakke mer om det etter hvert. Så jeg skal først si litt om hva i hele arbeiderbevegelsen i Europa, hva ideologiske diskusjoner var det, for eksempel når det dreier seg om ulikhet, makt, ulikhet i makt, ulikhet i innflytelse, ulikhet i formue. Ja, det var to alternativer, sånn som jeg ser det, som stod mot hverandre. Det ene var at her må vi starte våre egne bedrifter. Vi kan ikke, dette er Christian Kristoffersens type økonomi, der det er veldig sentralisert eie av noen få personer, det skal vi ikke ha. Vi skal starte våre egne bedrifter og bygge vår egen fremtid gjennom det. Det var et alternativ som er ufremme. Alle på en måte sosialistiske, halvsosialistiske bevegelser har spilt en sentral rolle i utviklingen av ulikhets- og likhets-Norge, eller Skandinavia generelt. De hadde den type diskusjon. Det andre alternativet, det var at vi skal bygge sterke fagforeninger som skal ha en innflytelse på hvordan vi deler inntekten. Vi skal la eierskapet være. Christian Kristoffersen-typene, de kan eie bedriftene, men vi skal ha en makt sånn at vi kan styre delingen av inntekten der, og hvordan disse bedriftene skal oppføre seg videre. Og så skal vi bygge sentrale politiske partier som får makt i parlamentet, som kan da styre utviklingen. Det var de to alternativene, grovt sett. Dette kunne jeg snakke mye om, for dette er jeg litt interessert i. Men det er åpenbart hvem som vant. Og hvorfor? Ja, altså de vant jo med de som var for fagforeninger, de som skulle bygge et parti og så videre. Hvorfor vant de? Jo, skulle du ta over bedriftene, eller kjøpe, starte bedrifter, så måtte du ha kapital.
Det hadde jo ikke arbeiderbevegelsen. Eller det hadde ikke vanlige folk. De 99% hadde ikke kapital til å starte bedrifter. Skulle du starte fagforeninger og et politisk parti, så trengte du militante folk som var villige til å demonstrere og kjempe for sine krav. Det var det overflod på. Så relative priser her, eller relativ tilgang, sa jeg med en gang at her blir det fagforeninger, og det andre alternativet kan vi glemme. Men grunnen til at jeg nevner dette allerede innledningsvis, det er at jeg skal komme tilbake til dette, for situasjonen er jo ikke sånn i dag. I dag er det jo helt omvendt. Vi har jo ingen militante arbeidere lenger, så vi har jo ingen som vil ikke stå på lenger. Men vi har ganske mange rike innbyggere. Så hvorfor er ikke det andre alternativet blitt et mer aktivt alternativ i dagens situasjon? Det er det i noen land, men ikke så mye i Norge. Men det skal jeg komme tilbake til. Hvis dere, ja, jeg tror ikke noen som åpner dørene uansett, så dere er nødt til å bli. Altså. Det skal jeg komme tilbake til i siste delen av forelesningen. Så alternativet med sterke fagbevegelser, bygget politisk parti, vant fram i alle europeiske land, egentlig. Det er noen unntak, men det kommer litt senere. Men det var steder hvor det var forbud mot fagforeninger. For eksempel, mye senere i Spania under Franco, for eksempel, da var det ikke lov å organisere fagforeninger. Hva fikk du i stedet for? Jo, du fikk mye mer vellykkete etablering av egne bedrifter av de som jobbet i de bedriftene. For eksempel Mondragon-kooperativene, som er et klassisk eksempel i den baskiske provinsen. Ja, der har jeg vært mange ganger. Igjen skal jeg håpe å komme tilbake til det, hvis jeg husker på det. Ok, så vil jeg si noen ting at både Norge og Sverige, Sverige er et veldig sent demokratisk utviklet land. Altså, jeg sa dette at det mest inegalitære landet i verden, det er det forresten jeg heter Erik Bengtsson, som har en historiker i Sverige som har gjort et stort nummer av. Veldig bra, interessante ting. Så hvis du kommer over ting som han har skrevet, det er bare å enjoy it. Digresjonsslutt. Det ble sent demokrati i Sverige. Norge, siden vi er under Sverige, så er det mer kampen for demokrati i Norge er kampen for løsrivelse fra Sverige. Så det er litt forskjellige ting her. Men det å være sent ute med demokratiske reformer har noen fordeler. For det at når det kom til 1900-tallet, så er det ikke så mange forutinntatte, kan vi si, allianser mellom grupper i samfunnet. For de har jo ikke hatt innflytelse i parlamentet. Sant? I 1870, der hadde omkring, så hadde både Frankrike og Tyskland hadde 100% stemmerett for menn. Ikke for kvinner, for menn hadde det. Hadde Sverige 21%. Norge fikk med grunnloven i 1814, så fikk vi 40% stemmerett for menn. Som er et veldig høyt og radikalt. For eksempel Danmark fikk en ny konstitusjon på midten av 1800-tallet, 1859 tror jeg. Og de fikk, jeg tror de hadde 15% stemmerett, i hvert fall et mye lavere tall. Jeg husker ikke helt hva stemmeretten var, men det er mye lavere enn Norge. Så Norge var tidlig ute med mange stemmebrett i det. Ta Sverige først. Det at du har holdt tilbake, det betydde at det var ikke så mange allianser med deler av middelklassen og de rike. For de hadde ikke behov for det. De rike hadde jo full kontroll. Stemmeretten i Sverige var sånn at du ga rettigheter selvfølgelig som var basert på hvor mye inntekt du hadde, men du fikk også, og eiendom du hadde, og du fikk også mer kontroll med stemmene jo mer eiendom du hadde. Så det var et veldig inegalitært system, og det er klart at det betyr noe for mulighetene til å omfordele eiendom og inntekt i et hvert samfunn. Jeg skal bare ta ett eksempel fra Sverige. I en kommune som heter Bollerup, tror jeg, håper jeg uttaler det riktig, det er i Sør-Sverige, der var det én kapitaleier, han hadde 98% av stemmene. Og det er klart at dette er jo, har jo ikke noe med demokrati å gjøre, sant? Det er knyttet til eiendommen, og det betyr dette at de rike hadde veldig stor kontroll i Sverige. I Norge var det ikke på samme måte, men her var det litt at
kampen for å frigjøre oss fra Sverige var en sånn felles prosjekt, at du fikk ikke alle disse omfordelingsalliansene. Det var viktig, for vi bare styrer selv. Det var særlig utenrikspolitikken som var viktig å styre for Norge. Vi hadde mye mer, de lot jo grunnloven virke i Norge, selv om vi var under Sverige. Så det siste oppvarmingspoenget jeg skal ta, før vi går til å si litt, jeg skal ikke si om hvert år, en siste oppvarmingspoeng som er viktig, og det er at i små land så er det mye lettere, det er akkurat at det er billigere med innflytelse via for eksempel fagforeninger eller interesseorganisasjoner. Altså kampen for demokrati i Sverige, og delvis også i Norge, kampen for stemmerett blant kvinner og så videre, var ledet av andre enn bare liksom folk som var organisert i politiske partier. Altså avholdsbevegelsen var veldig sterk. Lavkirkelig organisering var veldig sterk i kampen for mer innflytelse. De ville ikke ha mer innflytelse for at det skulle bli demokrati som en abstrakt ting. De ville jo kjempe for avholdssaken. Kan jo stenge baren der borte, så... Så de ville kjempe for avholdssaken, og den eneste måten å kjempe for avholdssaken, det var jo for innflytelse og stemmerett. Og det samme med lavkirkelige organisasjoner. Og fagbevegelsen kommer ut av dette miljøet her. Det er mange som er radiser i dag som liksom ikke vil anerkjenne sin forhistorie, men overalt i Europa så har fagbevegelsen en forankring i bedehusbevegelsen i veldig mange land. Bare i England like mye som i Norge og Sverige. Men her er et lite poeng. At små land har en fordel å bygge sånne organisasjoner enn store land. Hvorfor det? Jo, fordi at å organisere, jeg sa det var 1600 medlemmer i LO rundt 1900. Å bygge en organisasjon, det koster noe for hver utvidelse av medlemsmassen, og det er liksom per medlem det koster. Men innflytelsen er relativ. Altså hvis du kan organisere 20% av arbeiderne, så har du en mye større innflytelse enn om du har bare 10% og så videre. Men 20% av arbeiderne koster jo mye mindre å organisere i et land som er lite enn i et land som er stort. 20% av arbeiderne i USA, det vil jo koste enormt å bygge en slik organisasjon. Så derfor er det er akkurat dette at innflytelse er relativt, mens kostnaden til å bygge en organisasjon er absolutt, det gjør det at små land har en fordel. Og derfor så ser du også at tidlig så er fagbevegelsen mye sterkere utbygd i europeiske land i Nord-Europa, som er små åpne økonomier etter hvert. I store lukkete økonomier, som USAs økonomi, så er det mye mindre, det er spredt enklaver av fagorganiserte. Så vi hadde en fordel å være liten. Det var en fordel at den fikk innflytelse via fagbevegelsen i et lite land, fordi at de absolute kostnadene ved dette, så måtte jo betale seg pionerene innenfor organisasjonen, de blir mye mindre før du begynner å få innflytelse. Det er alle slags gratis passasjerproblemer å bygge denne typen organisasjoner og sånn, men det var lettere å unngå dette i land som Sverige og Norge. Og her er det utviklingen veldig parallell i Sverige og Norge. Og vi ble fort, sant? Etter hvert så du kommer opp mot 1930-tallet, jeg skal snakke litt om den perioden imellom der, så ble det fort sterk innflytelse fra fagbevegelsen. Imponerende i noen andre sine øyne, men truende for andre. Så den store perioden, la meg først si litt om Første verdenskrig. Første verdenskrig var en boom for noen. Så vi skulle tro liksom at inntekten til de aller rikeste, den rikeste 1%, som jeg har sagt lov til å snakke om, holde meg til, den økte likevel ikke mye under Første verdenskrig. Overraskende lite, vil jeg si. Men det viser seg, hvis du ser nøyere etter i tallene, så inntektene til den neste 10%, eller de 10% rikeste, den økte. Det var akkurat så boomen under Første verdenskrig, den kom de 10% rikeste til gode, og i mindre grad den 1% rikeste til gode. Men det som så kommer er jo en periode som alle vet med masse konflikter i norsk arbeidsliv.
Altså, etter Første verdenskrig og opp til la oss si 1935, eller kanskje vi kan gjerne si 1940, men 1935, så setter Sverige og Norge verdensrekord. Det er en form for uoffisiell verdensrekord, så vi kan ikke liksom i antall streiker målt ved, og lockout, målt ved tapte arbeidsdager. Så hvis du spør liksom folk som studerer liksom konflikter mellom land, så vil de snakke om i England, som vi tror er veldig konfliktfylt land, der var arbeiderne litt, var ikke så konfliktsøkende, de var ikke så militante, mens i Skandinavia, der var de militante. Og det er noe av grunnen til det, det at fagbevegelsen, som jeg sa, det var gode grunner til, ble sterk på et tidlig tidspunkt, og det kampen sto om i mellomkrigstiden, det var først og fremst anerkjennelsen av fagforeningskontrakten. Så veldig mye, det var forsøk på lønnsnedslag, så det ble møtt med streiker og så videre. Det var masse lockout også, som folk vet, så er det summen av disse som årlig innebar at Norge tapte 1,5 millioner arbeidsdager per år. Det er et veldig høyt tall. Bare sånn at jeg har noe å sammenligne med. I etterkrigstiden, altså etter 2. verdenskrig, så er det tilsvarende tallet 50 000 per år. Så dette er liksom 30-gangen. Det er 30-gangen større i mellomkrigstiden. Så nå skal jeg fortelle litt om et forskningsprosjekt vi hadde. For vi har samlet opp informasjon om alle streikene som var i mellomkrigstiden. Vi har digitalisert dette. Vi har selvfølgelig fått litt hjelp av folk som vi kunne betale til å gjøre det. For det er ganske omfattende arbeid. Det er vanskelig for noen få å gjøre alt. Og så har vi identifisert hvor de forskjellige bedriftene der det var streik, hvilken bransje de hørte til, og så videre. Og dette er et svært datamateriale. Vi har gjort det helt faktisk fra 1903 til 1937, tror jeg det siste. Men jeg må bare si at dette er LO-streiker, der LO har vært involvert, fordi vi har fått datamateriale for dette. Men vi koder liksom hva bedrifter dette var i, og hva var de streiket om, og hva var utfallet av streiken. Vi har akkurat begynt å analysere det svære datamaterialet. Jeg skal si en ting som vi har brukt det til. Altså for det første så er det jo masse sløsing med inntekt når du har masse konflikt. Altså det er en oppskrift på hvordan du ikke skal dele en kake. Ikke dele en kake, det er å gjøre det ved hjelp av streik og lockout. 1,5 millioner tapte arbeidsdager. Hvis du regner liksom verdien av dette, det er jo en kjempe bonus hvis du kunne dele dette på befolkningen og unngå dette, dele på en annen måte, så kunne du gjerne gi samme resultatet, men uten konflikt. Så for det første er det sløsing med ressurser og talent, livene til folk, usikkerheten knyttet til alt disse tingene. Det har veldig mye å si med fordelingsmessig alle de konfliktene som var. Og det tror jeg er med på å forklare det som skjer siden, derfor gjør jeg et nummer av det. I tillegg kan du spørre, men hva var konsekvensene av, hvordan vil du investere i et land eller i en økonomi der du har så stor konfliktusikkerhet? Altså, sånn at vi tenker hvis det er stor sjanse for at det er konflikt, det var konflikt i fjor, da blir det stor sjanse i konflikt neste år, eller året etter, for vi har denne konflikten gående. Mye av konflikten dreier det seg om du kunne godkjenne kontrakter mellom fagforeninger og arbeidsgivere. Og, sant, her var det politiske feil fra begge sider, både reaksjonære folk i næringslivet og alt for radikale folk i fagforeningen. Det var etter den russiske revolusjonen, så det er mange som frykter dette. Vi har felles grenser, så vi er kanskje litt inspirert av dette. Og det er masse politisk innflytelse i disse tingene. Og det er også ren interessekamp om å dele resultatet, få dette inn i ordnete former, sånn at arbeidstakerne får sin rettferdige, i deres oppfatning, andeler av produksjonsresultatet. Så vi er interessert i å
et av de første prosjektene vi har sett på når de bruker dette store tallmaterialet, det er liksom, hvilken konsekvens hadde dette for valg av produksjonsteknologi, altså, ledet til at de ville mekanisere mer, flere maskiner, mer, altså liksom, hvis du har streikelystne arbeidere, så kan du i stedet for få en maskin, og så erstatter du disse, så slipper du ha de streikelystne arbeiderne der. Det var en idé. Og den ideen stammer ikke helt tilbake til Karl Marx, så han mente det at streiker, det var liksom en sterk oppfordring til å mekanisere, bli kvitt arbeiderne. Så du skulle bruke det til å disiplinere arbeidstakerne. Og han skrev at det kunne skrives historier, altså økonomisk historie, om hvor mange oppfinnelser som var motivert ut fra streikelystne arbeidere. Så det var den ene hypotesen vi hadde. Vi kalte den for, på nynorsk, the cooling effect, at det liksom hadde en effekt på arbeidstakerne, at du kjølnet ned interessekampen deres, fordi at du fikk mer maskiner, så gjorde kanskje ikke så avhengig av streikelystene høyt kvalifiserte arbeidstakere. Ofte så streikelysten øker den opp i kvalifikasjonen. For eksempel, det gjelder de fleste europeiske land, både på 1800-tallet og 1900-tallet. Så det var den ene hypotesen. Den andre er liksom mer sånn som mine beste venner her, både fra Handelshøyskolen og fra Universitetet i Bergen, lett skjønner, at det er jo jævlig dumt å investere masse i tunge kostnader, i forbindelse med fast kapital, når det er stor sjanse for at dette går ledig på grunn av streik eller lockout. Så det kaller vi for fleksibilitetseffekten. Og fleksibilitetseffekten, eller flexibility effect på nynorsk, det betyr at du ønsker å unngå å ha store faste kostnader, for det er jo så mye konflikt her. Vi kan ikke risikere å investere i dette, for dette at kostnaden i faste kostnader blir vi ikke kvitt. Hvis vi derimot har en mer arbeidsintensiv teknologi, så kan vi bli kvitt kostnadene i en streikekonflikt, for det er jo bare arbeidere som vi har uansett, og når de streiker, ja, så tjener vi ikke det, så vi vanligvis tjener på å ha de arbeiderne, men vi har heller ikke så mye faste kostnader. Så det er de to hypotesene vi hadde satt opp mot hverandre. Og det har vi liksom testet på litt forskjellige måter, og det er helt åpenbart at fleksibilitet vinner. Så Marx taper, beklager for alle marxister i salen at i denne omgangen så fikk han et nederlag, men fleksibilitetsargumentet vinner. Du ser veldig tydelig at den type konflikt som du hadde i mellomkrigstiden leder veldig klart til at du får en underutnyttelse av de teknologiske mulighetene som landet hadde, med dramatiske fordelingseffekter. Dette betyr jo at du ikke bruker alle mulighetene som finnes, fordi at konfliktene i landet leder til at dette er ikke... Jeg må se bort på den klokken av og til, for jeg skal ha pause om ikke så veldig lenge, men hvis dere tror at jeg har stikkord der borte, så er det ikke noe annet enn 160.47 som står der. Ok, så dette er et eksempel på... Dette er et eksempel på hvordan fordeling og uløste konflikter leder til enorm sløsing med folks talent og et lands muligheter. Og mellomkrigstiden er på en måte et skremmebilde på hvor ille det kan gå. Du har også sett det i mange andre sammenhenger, så en skjønner at det ikke... Altså, det er jo sånn fascismen vokser frem i Italia. For det er mye streiker før muslimer kommer til makten. Så streiker og konflikt, som er liksom, vi som tenker på oss selv som litt radiser, sånn, noen som vi liksom synes, oi, heier på, og så videre. Det har dramatiske konsekvenser, også politisk sett. Sånn ble det ikke hverken i Norge eller i Sverige, men du har den kraftige sløsing. Det er ikke sånn at det er effektivt å gjøre det som faktisk blir gjort. Det hadde vært, hvis du hadde satset på det cooling-effekten, så hadde du overinvestert antagelig i mekanisering, som ikke var for det at den var så effektiv, men for den var effektiv til å kontrollere arbeidstakerne, mens det som faktisk skjedde var at du ikke moderniserte i samme grad. Og dette er en periode som er en veldig dramatisk teknologisk endring, altså elektromotoren kommer for fullt inn i Norge og alle europeiske land. Elektrisiteten kommer, sant? Vi får masse bedrifter som lokaliseres nær fossekraften, for det er ikke så lett, det er kostbart å transportere elektrisk kraft over lange distanser. Så dette har veldig betydning for hva som faktisk skjer, og hva som faktisk blir utnyttet av de store mulighetene som vi hadde. Så her vil det være et
et eksempel, sånn som jeg ser det, som er liksom litt punchline på det jeg sier, hvordan konflikt og stor ulikhet, eller et eksempel på det, hvordan det skaper ineffektivitet og skaper ugreie. Det er ikke noe gøy å flytte til Rjukan, og så vet du ikke helt hvordan dette skal utvikle seg, og så videre. Eller Odda eller Sauda, så det er jo litt rart å flytte til Odda, sånn at du har solen, skytt, der var den over. Du kan reise opp på Solfond i helgene, men ellers så ser du ikke dagslyset. Men de flyttet jo inn, det var ikke sånn. Odda hadde en stor befolkning som kunne begynne på Sinken, eller begynne på smelteverket i Odda. Dette var folk som ble tatt, og derfor dialekten er så rare i Odda, for det fikk jo folk som flyttet det fra alle kanter, likedan på Dale, fabrikker, disse, de ble jo lokalisert der kraften var. Og mitt argument i denne sammenhengen at konflikten ledet også til at du kanskje fikk en underinvestering, at du fikk færre muligheter, at du ble mer avhengig av den lokale kapitalen her. Så hva skjedde så med det er ingen store endringer, hverken på inntektskonsentrasjonen i denne perioden, eller det som er den samlete ulikheten som gjaldt for arbeidstakerne, fram mot 1930. Men det betyr jo at selve inntektsnivået, det som folk hadde å leve av, levestandarden, den var ikke så høy som den kunne vært hvis den hadde hatt en bedre løsning på disse tingene. Nå begynner vi å nærme oss litt en pause, hvis jeg ser litt på... Nå viste han to fingre, eller kaninører, jeg vet ikke hva det er, men det er tegn, hemmelig tegn som vi har, at nå skal jeg runde av liksom første delen. Men det som jeg nå skal fortelle i neste del, det er liksom hvordan dette er opptakten til det som jeg mener det store, store skiftet i Skandinav-Europa og i Skandinavia spesielt, nemlig... at du får en helt annen, den streiketrøtt befolkning. Fagforeningen er lei av det, kapitalen er lei av det. Dette ligger grunnlaget for en helt ny måte å komme sammen på. Og det er også basert på en konflikt innad i fagbevegelsen. Men hva har vi lært så langt? Ja, vi har lært at, det er ikke bare ulikhet som teller, men det er ikke det når ulikheten endrer seg, men når ulikheten er der, så får du en konflikt gjerne, som er slik at inntektsnivået, levestandarden, blir mye lavere enn det kunne vært. Så de som sier at opptatt av ulikhet, det er bare å være opptatt av, være motivert av misunnelse og sånne ting, de har en dårlig sak. Rett og slett en dårlig sak. For dette har store samfunnsmessige konsekvenser, og det kan du veldig lett se i det historiske forløpet som særlig Sverige og Norge. Sverige og Norge er veldig parallell. Det er også veldig parallell i den neste perioden vi skal snakke om, når de kommer mer som en slags klasseforlik. Og hva er det som styrer disse tingene, så legger da grunnlaget for utviklingen av den norske, eller nordiske, eller svenske, eller skandinaviske modellen. Så da kan du spille litt hvis du vil. Da har vi fått inn noen spørsmål fra salen. Vil du begynne å stille et, Maria? Ja. I en samfunnssituasjon der man har en slags elite som har både den økonomiske, men også den politiske makten, hvordan kommer man seg videre fra det til at det blir mer sosialdemokratisk og mer balansert økonomisk? For eliten vil jo prøve å holde litt igjen. Så det som skjer i de landene vi sitter, og i Norge spesielt, og i de landene som er i Nord-Europa og Skandinavia, det er jo det at den finner frem til en slags samarbeidsavtale mellom arbeid og kapital, og det er ikke noe lett å få til, men det er det som faktisk skjedde. Faren ved det er jo at den gir for mange konsesjoner, sånn at den ikke holder på at den skal kjempe for rettighetene, men det er en stor gevinst å hente. Du kan bli kvitt de tapene som jeg nevnte med 1,5 millioner årsverk per år som går til spillet.
da har jeg rett. Og det er altså da, her streket under også. Så hvem er det som har presentert at Norge har vært så egalitært historisk sett? Altså, det, er det noen forskervenner du vil hive under bussen? Dette er jo mange, dette er venner av meg, så jeg vet ikke hvor styggen skal være her. Altså. Men dette er folk som jeg har veldig stor respekt for. Men det kan jo være andre ting de har tenkt på enn det som jeg har sagt. Jeg skal bare jeg skal si et navn eller to. For eksempel historikeren Myhre, som er veldig, jeg har full respekt for. Han har nylig skrevet både en bok, særlig om 1800-tallet, men også skrevet artikler om det. Vi presenterer at liksom, vi hadde en slags forkjærlighet fra stor likhet helt tilbake til langt tilbake i historien. Men det kan jo være at de tenker liksom på likheten mellom avgrensete grupper i samfunnet. Mitt poeng i denne sammenhengen er at dette viser seg ikke i samlet ulikhetstall. Og det er liksom, hvis du har en påstand om hvordan verden er som innebærer tall, så må man kunne vise til noen tall som er det. Og Sverige og Norge har latinamerikansk ulikhet helt opp til 1930-tallet, og litt, også litt lenger, men det er etter du får disse sosialdemokratiske institusjonene, at likheten begynner å gjøre seg gjeldende i Norge, som du kan få tallmessige uttrykk for. I Sverige snakket vi om at Sverige fulgte en sonderveg, så det heter på nynorsk, tysk i dette tilfellet. En sonderveg, at det var en alternativ vei fremover som ikke andre land fulgte. Og det var akkurat med de samme argumentene, så det er masse historikere i Sverige som har diskutert dette, så jeg vil i hvert fall si at det vil også være en annen kilde. Vi har et spørsmål til, vi. Noen peker på at nå står vi i en samfunnssituasjon med høy inflasjon og alt er dyrt, og spørsmålet er litt i retningen hvordan kommer man seg ut av det, og så nevner de også at har man stått i en sånn situasjon tidligere i Norge, ja, med krig og alle de tingene som fører til dette? Ja, vi hadde dyrtid under Første verdenskrig. Vi hadde dyrtid, eller en form for lignende ubalanse, særlig i hele 1920-tallet, der vi hadde en sentralbankdirektør Rygg, som ville tilbake igjen til gullstandard, som skapte svære kriser i økonomien, som folk opplevde på samme måten. Hvordan vi kommer ut av det, det er temaet for neste bolk i forelesningen. Så må du holde på døren låst, så ingen stikker av. Ok. Han skal være med på alle forelesninger her etter. Med bak musikk på alle forelesninger. Sånn blir det. Avtale? Ja, det er bra. Spiller veldig fint.
Jeg merket at det er litt bakpå, og det blir veldig flott. Alle tror at det skal være litt sånn på tuppa, men det skal ikke det. Det er foreleserne som skal være litt på tuppa. Men musikken skal være litt bak biten. Det spiller veldig fint. Ok, var ikke det jeg skulle snakke om. Hvor langt var vi kommet? Jo, vi var kommet så langt at vi... Nå er det 1930, eller 1929. Og det er det store skiftet, mener jeg. Og her er det uenighet, det vil jeg bare si. Men jeg har rett til de andre tar feil. Her er det alltid uenighet om disse tingene. Og jeg diskuterer det gjerne. Også hvis det er studenter som har spørsmål om en liten stund. Så vil jeg svare på eventuelle innvendinger. Men jeg mener det store endringen i norsk og svensk økonomi, når det gjelder ulikhet, det kommer på 30-tallet. Og det endres hele måten vi organiserer arbeidslivet på, hele måten vi bestemmer hvordan inntektsfordelingen skal være, og man legger grunnlaget for også andre typer økonomisk politikk. Det er ikke helt spesielt for Sverige og Norge, men Sverige og Norge er et eksempel på det som skjer. Men husk at når den store verdenskrisen kom i mange land, så var det ikke, den typiske reaksjonen var ikke at nå skal vi ha sosialpolitikk, og nå skal vi komme ut av dette med god stemning. Den typiske reaksjonen på store verdenskrisen som startet i 1929, det er jo fascisme. Sånn? Det er jo en autoritær holdning i mange land. Italia hadde allerede varmet opp fra 22-23, mens mange andre land får vann på møllen, som er et skremmebilde, hvordan økonomiske kriser kan skape autoritære holdninger, og ikke sosial reform, som mange tror. Det er nesten, jeg tar kanskje litt hardt i nå, det er nesten unntaket, det er nesten unntak at det blir sosial reform ut av de store krisene. Bare tenk på europeiske eksempler. Portugal, autoritært styre, Tyskland, Italia, åpenbart, Spania. Spania er ikke åpent fascistisk, men det er et land som under Franco blir veldig autoritært, ser inn over proteksjonisme, sant? Det er Hellas, og så videre. Alle disse tingene kommer ikke liksom helt på samme tid. Men det som folk ofte glemmer, det er at store deler av verden var jo sånn. Latinamerika fikk land som begynte å se inn over veldig autoritære styrer. Så det klassiske reaksjonen på krisen, det var autoritært styre. Ikke sosialpolitikk. Gjerne sosialpolitikk, men i et autoritært regime. Ikke demokrati, mobilisering av folk og så videre. Ikke et sosialt demokrati som vi fikk. Og et sosialt demokrati, det mener jeg at det er demokratiske beslutningsprosesser som er liksom beriket av at du har sterke folkelige organisasjoner. Så jeg sa at små åpne land hadde en fordel i å etablere sammenlignet med store lukkete økonomier som USA. USA fikk sosialpolitikk, men det er på en måte unntaket for de store politikere. Det var progressivt det som skjedde i USA. Det må folk ikke glemme at det er viktig. De må også huske på, når de tenker seg om, at dette er en periode hvor USA har sterke fagforeninger. Mange som tror at det har ikke USA hatt, altså mange sektorer hadde i amerikansk økonomi, hadde 30-40% fagorganiserte. Det var hele perioden etter 1940, de begynte med reguleringene under krigen, New Deal og så videre. Hele perioden opp til 60-tallet så hadde USA mindre lønnsforskjeller enn i perioden mellom de to verdenskrigene. Og det, akkurat så dette har forsvunnet litt fra bildet. Det er en måte på å gjøre seg selv litt mer original enn jeg har rett til. Men det er en kontrast med det som folk husker i hvert fall fra de tingene. USA hadde også en ekspansiv utvikling av en velferdsstat, nesten på europeisk nivå, opp til 60-tallet. Men nå skal jeg ikke snakke så mye om USA, men USA var blant de landene som var på den rette siden, og veldig mange andre land var på den gale siden. Skandinavia var på den rette siden. Norge var på den rette siden. Hva var det som skjedde? Altså, det aller viktigste som skjedde, det var når du fikk
de store sammenbrudd i verdensøkonomien. Det føles akkurat som om konkurransen blir sterkere på verdensmarkedet. Det er vanskelig å få solgt det du har produsert. Dette er land som nesten eksporterer 50% av det de produserer. Fordi vi er små økonomier. Det er grenser for hvor mye aluminium vi orker å ete. Så vi må ut, for å utnytte de ressursene Norge hadde, samme i Sverige, så må du ut på internasjonale markeder. Nå var dette kollapset, så dette er jo en krise, akkurat som om konkurransen hadde økt kraftig på de internasjonale markedene. Så kommer det som er min kontroversielle tolkning av dette. Jeg sier det sånn at jeg har lov å mobilisere motforestillinger. Min tolkning av dette er følgende. Det var en motsetning innad i LO, mellom på den ene siden jern- og metallarbeiderne, som var den sterkeste fagforeningen i LO. Uten sammenligning den sterkeste. Veldig militante, veldig godt skolerte tillitsapparat og så videre. De måtte tåle kjempekutt i lønningene de skulle beholde i jobbene. For nå var det umulig på internasjonale markeder, og det de produserte, det skulle ut på internasjonale markeder. Så det er det, liksom det ene siden. På den andre siden så var det de fagorganiserte i bygg og anlegg. De var ikke på samme måte utsatt for den samme internasjonale konkurransen. De leverte mer husbygging, veibygging, ting som var ikke så direkte avhengig av utenlandske markeder. Og de håpet at nå ble det krisepolitikk som skulle stimulere aktiviteten i bygg- og anlegg, så ville de gi gode tider for bygg- og anleggsarbeiderne, håpet de. Så de ville jo ikke være med på noe kutt i lønningene, sånn som jern og metall ville. Så dette var en konflikt mellom jern og metall og bygg- og anlegg. Og det er veldig parallelt i Sverige og i Norge i min tolkning. Jeg er nok ikke helt alene om å tolke det på den måten, men det er også andre syn på utviklingen. Det som så skjedde, det var at jern og metall sa det at de krevde at bygg og anlegg skulle komme inn i folden, ha samme type reduksjon i lønnsnivået som de selv måtte tåle. Hvorfor skulle det være sånn? Jo, for hvis det blir høy lønnsutvikling i bygg og anlegg, så blir det jo dyrere det som gjerne betalt sine bedrifter. De bygde skip eller hva det måtte være, så de måtte bruke som innsatsfaktorer. Også boligbyggingen blir dyrere hvis det var høye lønninger i bygg og anlegg og lave lønninger i gjerne betalt. Og da ble det dyrt for gjerne metallarbeiderne å bo der de skulle bo, eller bygge nye hus der de skulle bygge. Så de hadde en helt egen interesse, ikke bare med sunnelse eller sånn at de skulle ta av, men kontrollere lønningene til bygg og anlegg. Men dette var det selvfølgelig ikke noe enighet om. Det som så skjedde, det var at arbeidsgiverne gikk inn på gjerne metallets side. Så arbeidsgiverne sa, ok, hvis dere ikke er med på det som jern og metall sier, sa de til bygg og anlegg, så blir det lockout. Og dette er troverdig, for dette er i slutten av en periode så det har vært veldig masse lockout og veldig masse streiker. Så dette tok bygg og anlegg på alvor, og jeg tror det bidro til at de gikk med i folden, til å akseptere det. Og dette er grunnlaget for det som er bedre kjent i dag som frontfagsmodellen. Det betyr at frontfagsmodellen etablerer et mønster for lønningene som er bestemt ut fra det som konkurransen på internasjonale markeder kan tåle, som jern og metall vil være en eksponent for i dette tilfellet, den sterkeste og mest omfattende fagforeningen i en sammenheng. Så det er i dannet fora, ikke sånn som her. Nei, bare tuller. I dannet selskap så kalles dette for pattern bargaining. Og det er kjent helt tilbake til 1800-tallet. Pattern bargaining, det betyr at det er et mønster i måten en forhandler på. Men, og det er særlig Tris Webb, som er en veldig fantastisk god kvinnelig økonom, veldig tidlig ute, gift med Sidney Webb, var med og grunnla London School of Economics, veldig undervurderte etter mitt syn, men gode deskriptive analyser av fagbevegelsens utvikling, demokratiets utvikling, de var veldig opptatt, det ekteparet, med Beatrice i spissen, undervurderte økonom som sagt, så jeg tenkte vi skulle feire hun. Hun la veldig vekk på at du skulle ha et mønster
forhandlinger, altså Patton-bargaining, der de sterkeste fagorganiserte gikk først ut, og så skapte de en standardlønn. Og den skulle de andre forsøke å heve seg opp til. Det vi fikk, det var Patton-bargaining i lønnsmoderasjon. Jern og Metall modererte sine lønninger for å kunne være konkurransedyktig på verdensmarkedet, og den moderasjonen ble mønstret for de andre. Så det snu hele Beatrice Webb på hovedet. Men dette er en konsekvens av å være en liten, åpen økonomi. Altså, vi hadde ikke kunnet klart å ha det lønnsnivået som bygg og anlegg gikk inn for, også Jern og Metall. Det var ikke mulig. Liksom, la oss si at bygg og anlegg skulle gå først, og så skulle Jern og Metall heve seg etter den standarden som ble gjort. Det hadde betydd arbeidsløshet, og arbeidsløsheten var høy allerede. Sant? Jern og Metallarbeidere hadde opp til 20% arbeidsledighet blant sine medlemmer i denne perioden. Så dette er dette hadde ikke, det var en helt umulighet, men du fikk mønsterforhandlinger på en annen måte. Og jeg synes det er litt rart i all diskusjonen om såkalt frontfagsmodellen, så er det litt kontroversiell i Norge fortsatt. For det, delvis for dette at frontfag, altså de som er mest eksponert for internasjonal konkurranse, de har blitt en mindre, mye mindre gruppe arbeidstakere. Og hvorfor det? Jo, fordi det er veldig lett å mekanisere en del av den virksomheten. Så der har det vært mer maskiner som har kommet inn, færre folk, mens mye skjermet virksomhet, så jeg skal komme tilbake til siden, det er mer tjenester som er vanskeligere å mekanisere på samme måten. Så derfor så blir det mer arbeidskraft der, så det blir mindre og mindre folk som jobber i frontfagene. Men likevel er det viktig at de må være konkurransedyktige på internasjonale markeder, og da kan ikke de andre løpe fra. Så det fremdeles aktualiserer det problemstillingen og avveiningen som ble gjort den gangen. Så dette ble mønstret etter 2. verdenskrig. Og det ble skapt egne institusjoner for dette i 1958, både i Sverige og Norge, faktisk akkurat i samme året, så hadde de det som ble kalt for solidariske lønnsforhandlinger. Og hva var solidariske lønnsforhandlinger? Jo, det var akkurat det jeg sa, at konkurransutsatte arbeidstakere, de skulle legge et mønster for utviklingen av lønningene i resten av økonomien. Alle skjønner at de kan ikke ha veldig ulik lønnsutvikling når du konkurrerer om å tiltrekke det folk med forskjellige kvalifikasjoner som begge sektorene trenger. Så derfor så må det være en parallellitet. Spørsmålet er hvem skal lage mønstret. Og da ble det eksponeringen for internasjonal konkurranse som var avgjørende. Før det så er det sånn som alle vet at hovedavtalen i Norge kom, altså hovedavtalen som regulerer måten lønnsoppgjørene skal inngås på, den ble vedtatt i 1935. Masse kontroverser rundt det, som avspeiler noe av konfliktene som jeg nettopp har nevnt, med skjermet og konkurranseutsatt sektorer. Sverige, for en gang skyld var Norge før Sverige, Sverige har Saltsjöbaden-avtalen som kommer et par-tre år etterpå, men som er helt like. Så det de regulerer, det er liksom hvordan lønningene skal fastsettes, og det får stor betydning for etterkrigstiden, ikke nødvendigvis på 30-tallet, men etterkrigstiden følger hovedavtalen. Så dette er en slags, det første jeg skal legge merke til her, det er en akseptering av fagforeningskontrakten. Altså, nå går det ikke an å si at vi skal ha en, vi kan ikke oppføre sånn som Elon Musk, eller hva han heter for noe, Tesla-eieren, at vi ikke har fagforeninger. Nå er dette akseptert gjennom hovedavtalen, så det er et mønster for hele etterkrigstiden. Så det er en akseptering av det. Det er også en akseptering av en form for begrensning av det som er monopolmakten til skjermete næringer. De er ikke utsatt for konkurranse på samme måten, så de har en slags maktposisjon som de kan utnytte til å øke sine lønninger. Det begrenser du gjennom måten dette skjer på. Og det er viktig. I tillegg så kommer Arbeiderpartiet i en koalisjonsregjering til makten og sånn. Det skal jeg legge litt mindre vekt på. For jeg tror dette er viktigere enn akkurat hvem som styrer. Hvordan de kan styre gjennom ordninger som finnes, og gjennom institusjoner som er bygget. Det tror jeg er viktig. Det gjelder både Sverige og Norge, som begge land, alle husker dette, fikk sosialdemokratiske regjeringer allerede på begynnelsen av 30-tallet i Sverige og 1935 i Norge.
I krigen, under krigen, altså under 2. verdenskrig, så går denne konsentrasjonen av inntekt til de aller rikeste, det som jeg har sagt jeg skal holde meg litt til, som jeg skal nevne med jevne mellomrom til mine gode venner fra Universitetet i Bergen, økonomer og Handelshøyskolen, den går kraftig ned. Og det, det er ikke noe rart, du regulerer dette litt i hel. Sånn at det er ikke så lett å bli rik under krigen, i alle fall ikke hvis du følger reglene. Og, i alle fall i stor skala å samarbeide med tyskerne ville være umulig, tror jeg, for store bedrifter. Det var, alle vet at det var en del samarbeid som folk som tjente på krigen, men det dominerende var at den rikeste 1% ikke ble rik, eller fikk en mindre konsentrasjon av sin inntekt. Og det samme gjelder også i den første etterkrigstiden, at da går konsentrasjonen av inntekt til de aller rikeste kraftig ned. Husk at vi begynte på at den var på 25 i 1900, og i perioden nå etter 2. verdenskrig, så i sluttet i 1945, så faller den andelen som går til den 1% rikeste. Og den får langsomt over hele perioden. Alle krigssituasjoner blir etterfulgt av progressivitet i skattesystemet. Da blir det mer progressive skattene, ja. Så de som har tapt kapital under krigen, nå var det jo ødeleggelsen av kapital i Norge, var forholdsvis moderat, så altså, okkupasjonen var jo også litt snill. Jeg håper ikke jeg fornærmer noen. Den var ikke snill mot jødene, men den var snill, for vi var den riktige rasen. Så derfor så var det grei med oss. Det tror jeg er sannheten. Det var en digresjon. Det var lite kapital som var ødelagt litt i skipsfarten, så det ønsket å bygge opp igjen. Det gikk mange skip tapt, og det var ordninger som forsøkte å erstatte skipene som gikk tapt, men det gikk sent å bygge dette opp igjen, og det betydde det at de restriksjonene, at inntekten og formuen som var konsentrert på de aller rikeste, ikke ble så høy som den en gang hadde vært. Mye lavere enn den hadde vært på år 1900. Så nå har vi liksom fått en slags, den på nedadgående, og ikke jevnt og trutt, sånn, men i episoder som er lett å forklare, for eksempel 2. verdenskrig og oppbyggingen av landet rett etter krigen. Så konsentrasjonen om de sterkeste kapitalerne, eller de rikeste kapitalerne, er mindre enn det var før. Og samtidig så er det setter Norge, og det skal jeg for, og Sverige faktisk, verdensrekord, det er opptatt av verdensrekordet her, først var det streiker, nå er det verdensrekord i sammenpressing av lønnsforskjeller. Etter ikke noe sted i verden har de sett så mye sammenpressing av lønnsforskjellene som vi hadde i den første etterkrigsperioden. Og det er sånn at det er helt forskjellige lønnsforskjeller systemer en får i mange forskjellige land, og der Norge og Sverige blir sett på, det er da Norge og Sverige får rykte som det egalitære landet. Allerede så er det små konsentrasjoner av inntekter på toppen, og i tillegg så tar du de 99% andre og presser sammen forskjellene. Hvorfor ble det sånn? Altså, med en gang du fikk, jeg sa det at du fikk koordinering, det er det som er den typiske reaksjonen på det som jeg kalte for frontfagsmodellen eller pattern bargaining i nordisk versjon, at du fikk koordinering. Når du får koordinering av lønnsforhandlingene, det betyr at vi tar hver en av dere er representant for deres arbeidsgruppe, så kommer vi sammen, og så preker vi litt om hvordan lønnsfordelingen skal være, hvem skal få lønn opp, og hvem skal ikke få så mye denne gangen. Det er klart at når du tar lønnsbestemmelsen vekk fra markedkonkurransen og inn i et rom av kollektive beslutninger, så er det en helt annen måte, en helt annen dynamikk, som de sier på pyntespråket, som skjer i sånne tilfeller. Hva er det som skjer? For det første så må de jo begrunne hva slags lønnsforskjeller du skal ha. Du kan ikke komme ut etterpå og si at det var en gruppe her, de skal få 12 millioner. Ja, hvorfor det? Jo, for det er det vi har tenkt de skal få. Ingen vil akseptere det, at du kommer ut fra kollektive lønnsforhandlinger, og så sier du at her er en gruppe som skal bli superrik, for det har vi bestemt. Det kan skje i en markedsøkonomi desentralisert, for det er ingen som spør hvem som er ansvarlig for det. Hvem som er ansvarlig for at noen blir superrike? Det er ikke et spørsmål som stilles engang, for det er liksom markedet har gitt den lønnen, og da stiller du ikke det spørsmålet, ja, men er det riktig, eller er det bra?
Men hvis du kommer fra en kollektiv lønnsforhandlingssituasjon, så vil folk spørre akkurat det spørsmålet. Da står media ute med fotografiapparater og blokken klar, og du må ha en forklaring på de lønningene du kommer frem til. Det er i seg selv enormt disiplinerende. Og det er mange som sier at vi fikk sammenpressing av lønningene. Jeg sier det også. Men du kunne jo si at det var en oppblåsning av forskjellene som du hadde hatt uten koordinering. Altså, det er ikke klart hva som er liksom avviket fra det normale, om du vil. Altså. Så du fikk sammenpressinger. Jeg sa en av grunnene. Jeg vil legge til en annen grunn. Dette skulle jo vedtas. Altså, det må jo vedtas av de partene som er med og fremmer lønnsambisjonene til fagbevegelsen i dette tilfellet. LO leder an. Dette er før de store konkurrerende fagforeningene til LO gjør seg gjeldende. Og flertallsbeslutninger her, altså i alle lønns- og inntektsfordelinger, dette sier jeg opp igjen og opp igjen, fordi at det er mange som glemmer det. Alle inntekts- og lønnsfordelinger, der tjener flertallet mindre enn gjennomsnittet. Flertallet tjener mindre enn gjennomsnittet. Hvordan vet jeg det? Jo, fordi at lønnsfordelingen er sånn at de er høyre skjeve. Matematisk sett er de høyre skjeve. Det vil si at det er noen som har veldig høy inntekt, høy lønn, så det trekker gjennomsnittet opp. Men det skjer jo ingenting med de som er helt nederst der nede. Så jo mer liksom høyre skjeve lønnsfordelingen er, jo mer avviker det som vi kaller for medianen fra gjennomsnittet. Og medianen, den har 50% av befolkningen med lavere lønn enn seg, og 50% med høyere lønn enn seg. Så det blir et gap mellom gjennomsnittet og medianen, og det betyr at flertallet, medianen er jo 50% som har lavere inntekt, men det er jo flertallet av de som er med på LO sine lønnsforhandlinger, de tjener mindre enn gjennomsnittet. Og det er noe som er et kjempeviktig ting, for det betyr noe for hvordan demokrati skal virke, det betyr noen ting. Når du presser sammen lønnsforskjellene for gitt gjennomsnittet, bare for å ta et eksempel, så blir flertallet rikere. Det er også en helt logisk implikasjon av det jeg sier. Av og til så folk preker om de tingene, akkurat som ikke har skjønt, for dette er helt... Nå er det en digresjon. En gang jeg var på et møte med noen sosiologer, så sa jeg dette. Dette er jo 100 år siden, og vel så det. Så sa jeg dette, at ja, men jeg husker dette, at gjennomsnittet tjener mindre enn... at flertallet tjener mindre enn gjennomsnittet. Så var en sosiolog som sa, det går ikke an, det er logisk umulig. Det er veldig dumt sagt. Nå sier jeg ikke noen navn. Det hjelper ikke å spørre hvem det var. Men det var en som var professor i sosiologi som sa det. Så jeg sa at nå er du virkelig teit i hovedet ditt. Nå skal vi ta en øl etterpå i baren, så skal jeg forklare hvordan dette er. Og så kunne jeg tegne det opp foran hvordan dette ble. Og hvis det er noen som har husk på en øl etterpå, så tegner jeg opp en gang til. Men de som skal tegne for meg, må betale ølen. Altså. Så, ok. Men sånn er det. Og det har sterke implikasjoner hvordan sånne systemer virker. Det er mitt hovedpoeng. Hva har jeg sagt nå? Nå har jeg sagt at eksponering for internasjonal konkurranse la grunnlaget for at jern og metall fikk mye å si for hvordan lønnene skulle være. Og det skjedde gjennom at den koordinerte lønnsforhandlingen, at de måtte snakke om dette sammen. Det ble sagt liksom at først gikk frontfaget, og så la frontfaget grunnlaget for det andre, men de selvfølgelig snakket de sammen. Det er jo samme forbund, det er jo samme assosiasjon av forbund og fagforeninger. Så de snakket om disse tingene. Og det ble akkurat sånn så, frontfagsmodellen predikerte. Så det er den første steget. Og dette er den første steget på det som er typisk den nordiske modellen, den norske modellen, den svenske, kjært barn har mange navn. Svenskene sier alltid at det er den svenske modellen, mens nordmenn har begynt å si at det er den norske modellen. Altså jeg synes det er en felles skandinavisk modell. Finland var veldig forskjellig. Finland hadde borgerkrig og hadde mye rart og hadde langsiktige handelsavtaler med Sovjetunionen, ikke en egen utenrikspolitikk og sånt. De har en helt egen utvikling. Det som er typisk for Finland, det er at når det finske miraklet fra 1990 og så videre, det er at Finland
kunne gjøre det som Sverige, Norge og Danmark hadde gjort, brukt mange tider på å gjøre. Det gjorde de på 1, 2, 3. Så ble de vestlig orientert med et veldig likt lønnsforhandlingssystem. Så det betyr at det er noe som går an å etterape hvis du har en forhistorie som minner på det. Kenya kan ikke gjøre det, Sør-Afrika kan ikke gjøre det, for de får spesiell forhistorie. De må finne sin egen vei til små forskjeller og god sosial forsikring. Så det første som skjedde er, de har altså koordinert til lønnsforhandlinger, som er en viktig pilar i den skandinaviske modellen. Hva er det så? Det er sagt at koordinerte lønnsforhandlinger skapte små lønnsforskjeller. Men hva er små lønnsforskjeller? Hva skapte de? Altså, mange... Det finnes faktisk noen teite økonomer også, ikke alle. Så de teite økonomene, de sier dette at små lønnsforskjeller, det går ikke, da blir det veldig ineffektivt, og da blir det ikke noe investering, ingen innovasjon og så videre. Det er få i Norge som sier det, men det er kanskje eksempler der også. Jeg tror de overdriver kostnadene ved små lønnsforskjeller. Tvertom, små lønnsforskjeller ga sterkt incitament til å fornye økonomien. Hvorfor det? Jo, da må du tenke alternativet. Hva er alternativet til små lønnsforskjeller? Det var at lønnen ble fastlagt i den enkelte bedrift. Da ville de mest produktive bedriftene betale de høyeste lønningene. Og sånn er det overalt i verden. Det er også sånn i Norge. De mest produktive bedriftene betaler de høyeste lønningene, men premien på å jobbe i en veldig god bedrift er mye mindre i Norge enn i andre land. Så et system med helt desentraliserte lønnsforhandlinger, der vil også store... Folk tror at da er det... lærebokstilfelle av sånt tilbud og etterspørselskurve i arbeidsmarkedet. Sånne arbeidsmarkedet har verden aldri sett. Aldri. Det som du får, det er at du får et element av overskuddsdeling, som du kunne kalle det for, at du har en lav grunnlønn, og så får du noe på toppen av dette som er avhengig av produktiviteten i den enkelte bedrift. Sånn blir det med de lokale lønnsforhandlinger. Så det betyr at lønningen i de høyproduktive bedriftene, da har det vært mye høyere. Det ville motsvares av at lønningen i de minst produktive bedriftene, de som hadde minst arbeidsproduktivitet, gjerne fordi de hadde gammelt utstyr eller gammel teknologi, de ville ha mye lavere lønninger. Så det betyr store forskjeller selv innenfor samme industri. Det ville være med desentraliserte lønninger. Og det kan vi se i andre arbeidsmarkeder. Vi kan se det i USA, vi kan se det også i noen europeiske arbeidsmarkeder, at sånn er det. Så det som betydde når man tok lønningene ut av den måten å fastlegge lønnsstrukturen på, så presset du sammen, da ble det mer profitabelt å ha nye, moderne bedrifter. Hvorfor det? Jo, for lønningene ble ikke så høye som de ellers hadde blitt. Så derfor var det tryggere å kunne investere, for alle kapitalistene som skulle investere, de visste at lønningene kommer ikke til å stige i samme grad som våre nye moderniserte teknologier blir mer produktive. De kommer til å stige i mindre grad, for de vil bare avhenge av hele sektoren sin produktivitetsutvikling. På den andre siden, så det betyr at du kunne investere mer i de tryggere, de vil mer lønnsomt å modernisere, velge de nyeste teknologiene. På den andre siden så hadde du altså de dårligste bedriftene, svakeste teknologien, ja, nå ble det økt etterspørsel etter arbeidskraft på grunn av at du investerte mye i de mest moderne teknologien. Det betydde at de kunne heve lønningene i bunn uten å skape arbeidsløshet. For det var økt etterspørsel, det var flere som skulle jobbe i de mest moderne bedriftene. Så derfor så kunne du kutte ut... eller de ble kuttet ut fordi de ikke var lønnsomme lenger, de minst produktive bedriftene. Dette heter på fint, heter det, prosessen av kreativ destruksjon. Det kommer gjennom, det som jeg sier nå, snakker Schumpeter ikke om, men Josef Schumpeter var en dominerende økonom i det 20. århundre, så han døde i 1950, tror jeg. Ja, han døde i 1950. Fikk jeg bending på øret her? Nei, bare tuller. Det var en som lo på første benken. Det var en som skjønte vitsen, det var gøy. Så Josef Schumpeter, han skriver noe at kreativ destruksjon er den typiske formen for kapitalistisk konkurranse. Nemlig at konkurransen dreier seg ikke om priser og kostnader først og fremst. Det dreier seg om å lage nye ting, nye teknologier, finne nye markeder, organisere bedriftene på en ny måte. Det er det den kapitalistiske konkurransen dreier seg om.
det med priser og kostnader og sånt, det kommer i andre rekke. Det var hans hovedpoeng. Han hadde egentlig tatt poenget fra Karl Marx, og han sier det selv, at Josef Schumpeter var en veldig konservativ mann, men han gjør det som alle skikkelige folk heretter bør gjøre. De skal lese folk fordomsfritt. Karl Marx var en veldig god økonom, men hadde noen villige ideer. Det trenger du ikke være opptatt av. Men i detaljene, dette jeg brukte mye av min ungdom på å lese Karl Marx, en kjempegod økonom. Så bare kvitt dere med det der at det er liksom at den skal være allergisk omfor dette. Antagelig den best skolerte økonomen fra 1850 og fremover. Altså, revolusjonen mislykkes i 1848. Frankrike så han at dette går ikke. Da sier Karl Marx til sin beste venn, Friedrich Engels, vi må studere kapitalismen. Vi må forstå hvordan disse økonomiene virker. Så det er tilbake til det britiske museet, og der satt Karl Marx resten av livet. Der satt han, han hadde hemorrider, og han skrev i forordet til første bindet, så skrev han, jeg håper at denne boken liksom svir for noen, like mye som hemorridene har svidd mens jeg har skrevet den. Det var en halvgod spøk, men det er faktisk sant. Men det som er hovedpoenget her, er å lese økonomer, enten det er Adam Smith eller ikke, ikke med ideologiske, men med hva skal jeg si, mekanismeorienterte øger. Hva er det vi forstod? Og her hadde Marx en god beskrivelse, som Schumpeter foredler og gjør mye bedre, og som er noe som forsøker å overvise dere, var veldig virksom, som ingen av de snakket om, i de nordeuropeiske landene, særlig Skandinavia, ved sammenpresste lønnsforskjeller, økte takten av kreativ destruksjon. At du skapte nye ting, nye teknologier, som gjorde de gamle umoderne. Kan de overvise folk om at dette hadde virkelig effekt. Lenge trodde folk at vi kunne bruke liksom avstanden i produktivitet på de mest produktive bedriftene og de minst produktive bedriftene. Hvis det var en stor avstand der, så vet vi at dette ville være en veldig stor ulikhet. Ta India, mitt favorittland. Så i samme industri så kan du ha supermoderne lastebiler, og så kan du ha håndtrukne kjærer. Det er klart at den som trekker en kjære og driver et transport med den håndtrukne rikshjåen, han, og det er en han, altså kvinner gjør det ikke, han må ha en mye lavere inntekt enn det som du kunne få hvis alle kjørte med moderne lastebiler. Så det betyr at avstanden i det mest produktive og minst produktive er enormt høy. Vi trodde at i USA lenge, at USA hadde liksom en avstand mellom det mest produktive og minst produktive, siden det var en veldig moderne kapitalistisk økonomi, at den skulle være liten. Men når vi sammenligner USA med Skandinavia, så Skandinavia slår USA med en stor margin. Og grunnen er den sammenpressingen av lønnsforskjellene som gjør det at du speeder opp mer modernisering. Hvilket land var det første som innfører IT-teknologi? Det var Norge, de oppfant han ikke. Ja, delvis gjorde de det. De hadde jo Nygaard som var veldig viktig i oppdagelsen av, eller utarbeidelsen av IT-teknologien. Men det er ikke det som er hovedsaken. Hovedsaken er at de implementerte det, tok det i bruk. Det er det viktige. Og hvorfor gjorde de det? Jo, for det var gjeldig lønnsomt å gjøre det, fordi at på toppen var det ikke så høye lønninger i de mest produktive bedriftene. Hvilket land var de første til å bruke avskaffe sjekker? Det var selvfølgelig igjen Skandinavia, det er derfor jeg nevner det. Og hvorfor gjorde ikke USA det? Altså, det tipper flertallet av disse studenter har aldri sett en sjekk. Men det ser de studentene i USA fortsatt. De betaler husleie ved hjelp av sjekk. Hvorfor ble det avskaffet i Norge og ikke i USA? Jo, for de laveste lønningene var høye i Norge. Og derfor så ble det et sterkt incitament til å avskaffe en så tungvint arbeidsintensiv teknologi. I USA var de laveste lønningene lave, og de opprettholder. Det er ikke den eneste grunnen til dette, men det er en viktig grunn til det. Og sånn kan du gå etter område til område, så vil du se at moderniseringstakten i nordeuropeiske land er veldig høy, og det har med å gjøre med det som jeg sier. Du får et ordnet arbeidsliv, presser sammen lønnsforskjellene, og det betyr at det er veldig lønnsomt å modernisere sammenlignet med alternativet. USA får det ikke. Det er en stor, lukket økonomi. Husk, de får ikke det presse fra internasjonale markeder som Sverige og Norge fikk.
Så et resultat er jo at den realøkonomiske veksten fra 1930 til i dag er høyere i Sverige og Norge. Altså produktivitetsveksten er høyere i Sverige og Norge enn i USA. Det er veldig mange som ikke har fått med seg, men det, sånn er det. Og det er en viktig forskjell av det. Og dette gjelder selv om du holder oljen utenfor. Nå begynner vi å bli trøtte, så nå må vi ta litt... Ikke bli for alt for alvorlig. Ok, så det var at små lønnsforskjeller, de ga høy kreativ destruksjon og modernisering av næringslivet. Veldig viktig, etter min vurdering, og en veldig viktig implikasjon av at du fikk ordnete forhold der, at du fikk mindre lønnsulikhet, det er det som bidrar til det. Jeg har ikke sagt noen ting om hvordan dette påvirker konsentrasjonen av inntekt til de aller rikeste, men det kommer jeg til. I tillegg så små lønnsforskjeller hadde også en viktig annen ting, nemlig at det økte oppslutningen om å modernisere sosialpolitikken. Hvorfor gjorde det det? Jo, hvis du skal lage et sosialpolitisk system med sosialforsikring, altså at vi har generøse arbeidsløshetstrygder, helseforsikring og så videre, at du har pensjonssystem, alt dette knytter seg til sosialpolitikken og velferdsstatens utvikling generelt, så må du ha oppslutning, du må vinne valg på dette. Det skal jo implementeres i demokrati med flertallsavgjørelser. Ja, nå kommer det inn det som er en hovedsak her. Da presset du sammen lønnsforskjellene, det betyr at sammenlignet med alternativet, så ble et flertall rikere enn de ellers ville vært. Blant arbeidstakere. Dette er de 99% som vi har snakket om hele tiden. Innenfor de 99% så ble et flertall av de rikere enn de ellers vært. Og det var mye lettere å mobilisere stemmer fra de, for de hadde jo en interesse. Hva hadde de interesse av? Jo, de var rikere, så de ville ha mer sosialforsikring. Sosialforsikring er et det som vi kan kalle for, og dette er til mine gode venner på fjerde benk, det er det som økonomer kaller for et normalt gode. Mange tror at velferdsstaten er et maskineri for omfordeling. Velferdsstaten er et maskineri for å tilby tjenester som sosialforsikring og sånn, som markedet ikke like lett kan tilfredsstille. Det er veldig sjelden at du ser for eksempel arbeidsløseforsikring finansiert av private markeder. Hvorfor er det sjelden du ser det? Det vil være veldig vanskelig å håndheve for et kommersielt foretak. Det vil være litt sånn, mange ville være arbeidsløse når det er VM i fotball. Og det er ikke, det er sånn, sånn har du sett eksempler, men du trenger mer av et statsapparat til å gjøre dette. I tillegg er det også noen stordriftsfordeler i å organisere forsikring og så videre. Men hovedpoenget er at dette er normalt gode. Hvis du blir rikere, så har du lyst til å forsikre huset ditt og hytten din bedre. Sånn? Du kan ikke ha en større hytte, en bedre leilighet, et bedre hus. Du har lyst til å forsikre en bedre. Ja, hvis det er den viktigste innsatsfaktoren folk har, ja, det er jo arbeidsevnen deres, så du har lyst til å forsikre den bedre. Så derfor, når du blir rikere, så vil du forsikre det sånn at også i de tilfellene at du mister inntekten din, at du har en kompensasjonsinntekt. Og i tillegg så fikk du jo mange andre ting med på kjøpet her. Altså sånn at enslige mødre blir jo behandlet etter hvert som om de var skikkelige mennesker. Sånn? Det er veldig spesielt. Jeg har sagt dette 1000 ganger, og jeg gjentar det gjerne. Se på enslige mødre over alt i verden. Henne blir de behandlet som om de var skikkelige mennesker. Det er i land med store velferdsstater og små lønnsforskjeller. Mens du ser på land med store lønnsforskjeller, altså i Afrika og Asia, så er enslige mødre, det er absolutt nederst. De har ingen sjanse på arbeidsmarkedet, de har ingen sjanse til å få utdanning. I Norge er enslige mødre, som jeg har sagt, ganske godt understøttet. Det kan godt bli bedre. Ingenting er perfekt for det når du sier det er bra, men dette er en viktig aspekt av det. Så velferdsstaten gjør svake grupper sterkere. Enslige mødre er et godt eksempel. Digresjon. Velferdskvinnen i USA ødelegger amerikanske velferdsstaten. Hele historien om velferdskvinns i USA, som alle har hørt mange ganger, at velferdskvinns, de politikere som er veldig imot velferdsstaten, som de er ferdig med å bygge opp, sier at her er det svarte kvinner som er veldig, som misbruker ordningene. Og det var en bestemt kvinne som var det velferdskvinn. Sånn at hun ble identifisert, men hun var yrkeskriminell.
Det var det hun var. Sant? De bare gjorde ikke det konkret å si hvem det var. Men i ettertid så hadde hun kunnet undersøke det. Hun var ikke bare misbrukte trygdeordninger. Hun var tiltatt for mord. Hun drev med forsikringsvildning i private markeder. Så er det en yrkeskriminell. Og de kan være begge kjønn. Og det var det som var med den historien om velferdskvinns ødela oppbyggingen av, kombinert med rasisme. Hun var svart, sant? Så kombinert med rasisme ødela det. Så derfor er det veldig viktig at vi har et veldig idruelig forhold til de tingene der, for det er så veldig lett å stigmatisere visse grupper. Etter hvert så vi blir et mer sammensatt samfunn, og sånn, så er det kjempeviktig å ikke ha sånne peke ut grupper. Det er en gruppe som det må være virkelig godt empirisk dekket, eller så får du det velferdskvinns som i med de dramatiske konsekvensene. Da stagnerte velferdsstaten i USA, og gjerne gikk nedover. Sånt. De har like mye til helseutgifter som vi har, som andel av samlet inntekt, men det går til noen få. Sånt? Så dette er viktige saker for å forstå. I Norge og Sverige så ble det holdt på hele tiden at dette skulle være universelle ordninger. Så er jeg nesten ferdig med runddansen, men ikke helt. Nå har jeg snakket om at små lønnsforskjeller, hva gjorde det? Jo, det ga høy produktivitetsvekst, moderne økonomier og så videre. Så det bidraget fra små forskjeller var til å gjøre landet rikere enn det ellers ville vært. Det er den ene siden. Det andre siden er at du fikk forsikringsordninger gjennom velferdsstaten, så gjorde dette at folk var ikke så opptatt av om du var eksponert for internasjonal konkurranse på verdensmarkedet. For vi kommer jo til å omfordele noe av dette gjennom forsikringsordningene. All internasjonal handel av tapere og vinnere. Men nå fikk vi en ordning, en velferdsstatsordning, som gjorde at du kunne kompensere taperne, og i noen grad omfordele mellom vinnere og tapere. Og det gjorde det at her er en helt markert forskjell mellom land, at i de landene med sterke velferdsstater, som delvis var da skapt gjennom små lønnsforskjeller, eller var muliggjorde å implementere i demokratiske samfunn, det gjorde også at det var mindre kontroversielt å være globalisert, som vi ville si i dag. Det er jo et nytt ord som kommer på 1990-tallet, men folk skjønner hva som mener. Det var eksponert for internasjonal konkurranse. Så vi skapte, så nå er dette runddansen ferdig. Hvorfor det? Jo, for det var jo internasjonal eksponering for internasjonale markeder som skapte koordinering i lønnsforhandlingene. Koordinering på lønnsforhandlingene skapte små lønnsforskjeller. Små lønnsforskjeller skapte produktivitetsvekst og en velferdsstat bidro til det, som igjen bekreftet at det var ikke dumt å ha denne eksponeringen for internasjonalen. I hvert fall gjorde det mindre kontroversielt. Ser du på forskjell mellom land i oppslutningen om å ha et globalisert næringsliv. Det er nesten ikke kontroversielt i nordeuropeiske land. Det er kjempekontroversielt i USA. Hvorfor? Jo, fordi de har ikke ordninger som kompenserer taperne. Så det er mye lettere å si dette at Kina tar, for Trump for eksempel, til å si at Kina tar arbeidsplassen for folk, så vi må ha proteksjonisme. Argumentene for proteksjonisme er mye sterkere alle steder hvor du ikke har velferdsstat. Mens argumentene for proteksjonisme er litt sånn dødfødt i små åpne økonomier. For alle skjønner at vi er avhengige av i små åpne økonomier og utnytte de skalafordelene som finnes i økonomien, og da må vi ut på internasjonale markeder. Så det er liksom, dette oppfatter jeg som de fire viktige pilarene i den nordiske modellen. Og dette er kanskje ikke helt på samme måte andre vil fremheve det. Hva er de viktige pilarene? Jo, den første er at du er eksponert for internasjonal konkurranse. Det disiplinerer en masse organisasjoner og en rekke ting, for de blir mer konstruktive. Så konkurranse utenifra skaper samhold, koordinering innad. Og det er et helt annet perspektiv på konkurranse enn du vanligvis har. At dette, du får sammenslutninger som samarbeider, og de må samarbeide fordi at de er jo eksponert for veldig sterk konkurranse på utenlandske markeder. Da får du mønsterforhandlinger, frontfagsmodell og så videre. Frontfagsmodellen igjen skaper da små lønnsforskjeller, som igjen skaper produktivitetsvekst og en velferdsstat, og du har liksom en full rulle. Og nå til mine venner på fjerde benk, femte benk. Dette er liksom noe som ligner på det som er showet som vi vanligvis kjører for studentene i innføringskurser. Dette er generell likevekt i en annen form.
generelt likevel betyr det at ting justerer seg til hverandre. Men her justerer det, her er ikke det priser og kostnader direkte som justerer seg. Her er det institusjonene, ordningene, interesseorganisasjonenes adferd og så videre. Og det er dette som skaper små lønnsforskjeller. Det er dette som skaper små inntektsforskjeller blant de 99%. Det som jeg skal ta opp etter pausen, ikke helt kom til pausen enda, men det er ikke lenge til, 4 minutter etter min klokke, til at det blir en ny kvarterspause. Det som jeg skal ta opp der, er at dette bidro også til at den 1% rikeste ble mye rikere. Og vi fikk en suttrende overklasse, som vi skal si, ja, dette er viktig å si. Og det er ikke noe sted i verden, vil jeg påstå, er det lettere å bli rik enn i de nordiske land. Det er ikke noe sted i verden. De har veldig godt offentlig utdanningssystem, takket være Universitetet i Bergen og andre universiteter, også på stasjonsbyen på Bergensbanen i Oslo. Det er gratis. De holder fred med hverandre. De holder fred med hverandre. Vi har ikke streiker. I mellomkrigstiden hadde vi 1,5 millioner tapte arbeidsdager per år. Nå kommer vi i en ordning der vi er nede på 50 000 tapte arbeidsdager per år i gjennomsnitt. Vi har tillit til hverandre. Hvorfor det? Jo, for vi er jo nesten like. Vi har jo obosleiligheter, vi har de samme kjæringene, vi har... Folk kan bare skille seg. Skal vi flytte til ny leilighet? Det er helt like i dag. De har IKEA-møbler, alt er like. De lever delte liv. Det er litt på spøk, litt på alvor. Og det at vi lever delte liv, så er det mye lettere å koordinere og få til de type tingene som gjør et samfunn til et godt sted å være. Og vi har tillit til hverandre. Det betyr tillit til hverandre. Det betyr at det er mye mindre transaksjonskostnader. Altså, hvis du ikke har tillit til folk, så er det kjempedyrt å holde på med markeder, for du må sjekke alt mulig ting, at det ikke er noen som skal lure deg. Tilliten her er mye større. Det som er summa summarum av alle disse tingene sier, disse tingene, store gevinstene skapt av at vi holder fred med hverandre, at vi forstår hverandre, de må jo ikke gå til 1% rikeste. Men det er det som skjedde etter hvert. At veldig mange av de gevinstene gikk til de 1% rikeste. Og i tillegg så begynner de å sutre og reise til Schweiz. Men det skal jeg ta opp etter pausen. Er vi klare for litt flere spørsmål? Hvordan kan rike land som Norge bidra best til positiv utvikling i det som gjerne kalles det globale sør, eller det vi også kaller utviklingsland? Dette er et veldig vanskelig spørsmål, så jeg kan ikke svare fullt og helt på det. Men jeg vil si at Norge er en ufrivillig krigsprofitør av krigen i Ukraina. Vi høster enorme gevinster av på olje, særlig gass, på den krigen. Og det er på størrelsesorden 1000 milliarder per år. Det første vi skulle gjøre, det var å opprette et internasjonalt nødhjelpsfond, og så skulle vi bidra til løse krisen, men gjenoppbygge Ukraina, gjenoppbygge Gaza når det endelig kan ta slutt der en gang, og Jemen og andre land som trenger det. Folk tror at det overfloder hjelpetiltak i verden. Det er jo ikke det, det er underleverandert. For eksempel under tsunamien, da lovte alle land, jeg skal ikke stå på pengene, gutter. Men så slukket de kameralysene, og spotlighten gikk opp, og folk betalte ikke inn det de hadde lovet. Og det er det typiske. Så derfor så må vi smi mens hjertet er varmt og opprette sånne internasjonale hjelpefond. Det er i hvert fall et første steg. Så kan jeg diskutere hvordan jeg skal gjøre det, og det er et litt større spørsmål. Men jeg kommer gjerne i studentersamfunnet her og snakke om det, for dette er en viktig sak som er litt ødelagt av veldig sterke meninger som folk har. Og jeg har mine sterke meninger, men ni er jo riktige, og det er jo ikke de andre sine. Ja, fra noen gode måter å utnytte den norske samfunnsmodellen på, så kommer vi til om det er noen negative konsekvenser ved den skandinaviske økonomiske modellen, da. Gjerne for Norge eller for andre land. Eller.
Begge deler, men gevinsten er større enn kostnadene, så det vil jeg si. Men jeg kan si litt om kostnadene når vi møtes igjen etter pause, men du har helt rett i din mistanke at jeg må ikke bli sånn feststemt som jeg kan bli inniblant, til å si at det er bare gevinster og alt er fryd og gammel og sånt. For eksempel, jeg tror frontfagsmodellen for eksempel, gjør at lønnen til sykepleiere er for lav. Og det er andre ting som har lignende karakter, men noe av det skal jeg ta opp etter pausen. Det er noen som refererer til Oslo Medicine Initiative og spør hvor sentralt er det med god tilgang til helsehjelp for økonomisk likhet og ulikhet? Det er kjempeviktig. Det er kjempeviktig, og du ser det mye klarest ved å se på utviklingsland. Altså, sant, hvis det, der er jo helsetjenestene fra India for eksempel, enorm variasjon mellom enkelte stater i India, der det er veldig underleverert, for eksempel i stater som Bihar, mens det er ganske gode systemer i Kerala. Og det er veldig stor forskjell på levekårene i Kerala generelt og levekårene i Bihar. Det var veldig mye å si på diskriminering av jenter, som er beinhard i India. God helsestasjon, god utbygging av helsestasjoner er spesielt bra for jenter. Altså, det missing women, som er et stort problem i de fleste utviklingsland, det betyr at det er for få kvinner i forhold til menn. Ikke for dette at det er det som er problemet, men problemet at det ligger en grusom sosial realitet på det. Inklusiv barnedrap, inklusiv ikke nok ernæring under krisesituasjoner og så videre. Utbygging av helsetilstand gjør dette at flere kvinnebarn overlever. I normale samfunn så skal det være omtrent 1050 kvinner per 1000 menn. I India er det 970 kvinner per 1000 menn der omkring. Og det betyr at hvis du summerer opp det på en helt stor befolkning, så er det helt skremmende hvor mange som er kvinner som ikke er der som skulle ha vært der. Så det er jo helt rett du har. Det er veldig viktig med lik tilgang på helse for å oppnå andre likhetsideal. Ja, så apropos ulikhet i andre land da, så er det noen som har spurt her hvordan ulikhet og rikdomskonsentrasjon i verden påvirker nordiske land, og spesielt Norge, sin uavhengighet på dette økonomiske planet. Og så refererer jeg til en Oxfam-report fra 2024 her. Ja, altså, jeg tror ikke det er en direkte påvirkning, men det er klart at den internasjonale ulikheten er jo mye viktigere enn ulikheten i et land som Norge. Men her er litt sånn så, altså, en gang så var det en vietnamesisk leder som het Ho Chi Minh. Han sa at skal du bekjempe et dårlig system, så må du begynne med ditt eget land. Og da må du ordne opp i ditt eget land, og det er lettere for oss å ordne opp i Norge enn å ordne opp i Asia. Så jeg vil si dette at det viktigste er at Norge bør dele mer av sin rikdom. Det har jeg sagt indirekte, spesielt på store, enorme inntekter på olje og gass. Det er åpenbart. Men samtidig kan det være et foregangsland som viser at det er ikke et skremmebilde å ha små forskjeller. Tvert om, det går veldig bra. Vi har et par spørsmål til. Hvordan ville det blitt om de 1-5% rikeste i Norge hadde betalt mer formuesskatt? Ja, det ville være helt utmerket. Altså, det skal jeg fortelle etter pausen. Det er mange som tror at de rikeste i Norge betaler veldig mye skatt. Legg merke til når de rikeste sier hvor mye skatt de betaler, så sier de beløpet. Men det som er relevant er jo prosenten. Sånn, det er 0,01% rikeste i Norge betaler 10% skatt. Det er grotesk. Sånn? Gjennomsnittsskatten i Norge er 35%. Men hvorfor er det sånn? Jo, fordi de kan planlegge sin egen inntekt. Hvis ikke de rikeste i Norge hadde betalt formuesskatt, så hadde de ikke betalt skatt. Så de som er for at de skal avskaffe formuesskatt i Norge, de er for at de rikeste ikke skal betale skatt. De sa de sterkeste ryggene økonomisk sett til å betale skatt, ville de ikke gjort det. Og de gjør det på dette som vi skal komme inn på etter pausen, på veldig forskjellige måter. Det gleder jeg meg veldig til å høre. Men da har jeg et absolutt siste avslutningsspørsmål. Og det er, hvem er den viktigste enkeltpersonen i utviklingen av den skandinaviske samfunnsmodellen? Er det Norman eller er det Marx?
Hvis jeg skulle peke på en som var utenfor Norge, så vil jeg si Adam Smith. Og det, nå tror jeg ikke på enkeltpersoner at de er viktige i det store bildet. De vil være liksom ting som kan... føre ordet om visse ting, men det er ikke sånn at de oppfinner, ser veien og sånn sett. Det er masse sosiale entreprenører ute der. Hvis ikke Karl Marx var, så var det kanskje en annen, kanskje kameraten hans, Friedrich Engels, hadde fikset dette på egen hånd. Så i den grad de hadde en positiv innvirkning. Hvorfor sa jeg Adam Smith? Jo, Adam Smith var veldig opptatt av kombinasjonen av kapitalistisk dynamikk, om du vil, og sosial beskyttelse. Altså at fattige folk skulle ha en levestandard, så de ikke skulle være flau og vise seg i offentligheten. Og det er akkurat den kombinasjonen som er den skandinaviske modellen, kombinasjonen av dynamisk kapitalisme, på godt og ondt, og sosialistisk trygghet med forsikringsordninger og omfordeling. Mer om det etter pausen. Dette er Norges svar på Bill Frisell. Fantastisk finspilt. Veldig finspilt. Ok, orker det litt til? Ja. Ok, så nå skal vi snakke om del 3. Hva nå? Hva er problemene, og hva er løsningene? Det er klart at jeg har jo ikke løsningene, men jeg kan peke på noen av problemene, og så kan jeg gi noen fortsatte eksempler på løsninger. Så jeg mener det er en viktig del av problemet. Jeg skal nevne flere problemer til å begynne med. En viktig del av problemet er litt sånn som du nevnte for meg nettopp, at det er frontfagsmodellen fungerer fint på mange områder, men veldig begrensende på andre. De virkelige heltene blir liggende etter i lønnsutviklingen. De viktigste sektorene blir liggende etter i lønnsutviklingen, særlig innenfor helse og omsorg. Så det skal jeg snakke en del om. Men det er en viktig del av problemet. En annen viktig side av problemet er at det tilsynelatende er sånn at de store gevinstene av å organisere økonomien på en effektiv måte, sånn som vi har gjort med frontfagsmodellen, med sosiale forsikringer gjennom velferdsstaten og så videre. En veldig stor andel av gevinstene går til de 1% rikeste.
Jeg sa at vi begynte 1900, men at de 1% rikeste, de hadde nesten 25% av, altså en fjerdedel av inntektene. Det er så skjønt, man liksom sier det så selv flere ganger, det er 1 av 100 får en fjerdedel av inntekten. Det er... Og så sutrer de. Sånn det, men vi må si det om igjen at det er slik. Og det er selvfølgelig du kan lage, og kanskje også noen som lager historier, så kan de sånn rettferdiggjøre det i noen grad. Men det minste skulle kreve da, er i hvert fall at de blir reinvestert i ting som kom andre folk til gode. Som at vi fikk modernisering, produktivitetsutvikling, ikke bygge slott i Schweiz. Det er jo en brudd på den implisitte, underforståtte samfunnskontrakten, at nå har de gitt oss utdanning, nå har de subsidiert skiløpingen til Delhi, nå stikker jeg jammen av med alt sammen og til Schweiz, og så skal jeg til og med bli respektert for det. Det mener jeg ikke går. Hvorfor er dette et problem? Altså, jeg driter i Delhi, jeg driter i Røkke. Hvorfor er det et problem? Jo, for folk går ikke med på ordninger hvis gevinstene av moderasjon er at noen blir veldig rike. Det er det store problemet. Og det kommer til å komme mer og mer fram i den politiske debatten, sånn som jeg ser det. Og jeg synes det er riktig at det kommer mer og mer fram. For det underminerer den gode, de gode ordningene vi har hatt. De undermineres av at folk ikke aksepterer at dette skjer. Og når folk blir mer klar over at det skjer, så blir også protestene sterkere. Og da sier de, ja, hvorfor skal vi moderere lønnsutviklingen? Hvorfor skal sykepleierne være begrenset i sine lønnskrav når gevinstene av moderasjon går til en liten gruppe? Og jeg vil forstå at folk sier det. Så det jeg tror jeg er helt grunnleggende. Hva skjedde etter 2005, eller la oss si etter 2000 århundreskiftet, så er det en gradvis... Jeg begynner en gang til. Begynnelsen av 1990-tallet, tror jeg det starter, da øker ulikheten i Norge. Inntektskonsentrasjonen til de 1% rikeste øker, men ganske svagt til å begynne med. Også lønnsforskjellene innenfor de 99% andre øker også på 90-tallet. Eller begynner å øke. Det er ikke alltid ond vilje eller sånt. Men husk at dette er en svær økonomi som er sammensatt på en blandet måte, hadde jeg nær sagt, der industrien nå utgjør mindre og mindre andel av samlet verdiskapning, mens tjenesteyting øker mer og mer. Sånn, jordbruket er ute, sant? Det er ingen som jobber i jordbruket lenger. Jeg mener ikke å si noe negativt her, men altså, det er ikke, i de store sammenhengene så er inntektsopptjeningen i jordbruket ikke viktig, ikke avgjørende for det bildet vi ønsker å presentere. Så det er også sånne sammensetningseffekter. For eksempel, fagbevegelsen står mye sterkere i industrien enn i tjenestytende næringer. Mange hoteller, en stor del av hotellene i Bergen, har ikke fagorganisert det. Har ikke fagorganisert arbeidskraft. De burde ha det. Degresjon. Det var en tid at politiske partier, jeg lurer på om det var Rødt eller SV, det husker jeg ikke, kanskje Arbeiderpartiet, i hvert fall LO var med på det, til å gjøre oppmerksom på hvilke hoteller som hadde fagorganisert og hva som ikke hadde. Det kunne gjøre mer av. Jeg tror folk har lyst til å være et sted hvor de vet at de som vasker og betjener folkene, at de har en ålrett arbeidsavtale. Jeg tror det der ville være et godt reklametriks. Så får han der Elon Musk go and fuck himself in the bushes. Det var en litt grov vits. Men det er sent på dagen, så da har vi lov. Men det er kjempeteit at en fyr som er så smart som Elon Musk, at han ikke skjønner at måten en har tradisjon for å organisere seg i en del av verden, når han kommer inn med sine... produkter, for det er jo svært apparat han har. Noen synes at det er ikke svært nok, for det er vanskelig å komme på verste, tror jeg, med en Tesla. Men
men du vil jo ha at det skal være at de skal bli behandlet som om de nesten var skikkelige folk. Ok, så det er så det er ikke bare det er ikke liksom bare tilkaringsaktivitet som gjør at forskjellene øker. Det er også dette at økonomien blir satt sammen på en måte som endrer seg under vekstprosessen, under tjenesteyting øker masse, industrien er i relativt tilbakegang. Det blir også mer maskiner i industrien, særlig i eksportrettet virksomhet, der er det maskiner som jobber. Sånn, det er jo de melder seg ikke inn gjennom metall, og det hjelper ikke om de gjorde det heller. Så det betyr at de som styrer lønnsutviklingen for landet som helhet blir en mindre og mindre gruppe, mens de som er, på en måte, har lønningene sine bestemt av den gruppen, blir større og større relativt. Og det er i seg selv også et demokratisk problem, som gjør at interesseorganisasjonene vil ha problemer til å opprettholde det samme mønstret, med mindre de bruker hovet litt mer og kommer med noe de forslagene som vi snart skal komme til. Så dette er en utfordring i at i stigende grad utenfor 2000-tallet, helt opp til 2020, så øker konsentrasjonen av inntekt til de aller rikeste. Og nå er vi tilbake til der vi var 1900, der de aller rikeste, 1%, får nesten en fjerdedel av inntekten. Det er 22-23%, det er omkring der det ligger. Og det tallet er ikke et offisielt tall, og dette er kontroversielt i Statistisk sentralbyrå. For dette er det tallet når du tar med det som blir kalt for tilbakeholdt og overskudd i næringslivet. Og tilbakeholdt og overskudd, det betyr at du, på grunn av at du fikk utbytteskatt, så var det veldig mange kapitaleiere som holdt tilbake overskuddene i bedriftene sine, i stedet for å ta det ut. Hvis de tok det ut, så måtte de betale utbytteskatt. Og det ville jo ikke. Skatt er jo, det er jo dere som skal betale skatten, det er ikke de rikeste. Så da sparte de i bedriftene som de eide. Men mange av dette er også holdingsselskap, så du kan kanalisere den inntekten inn til holdingsselskap. Og det betyr at det er mye lettere å disponere dette som om det var inntekt. Og det er som det var normal inntekt, men det er normal inntekt. Altså alle definisjoner av inntekt sier at dette er inntekt. Det er mange litt på høyresiden som liksom sier at dette er ikke inntekt, for det står jo i bedriftene. Det er klart det er inntekt. De eier jo de aksjene i bedriftene, og de aksjene er mer verdt, så de har jo fått den inntekten som dette innebærer. Men de blir stående der, og ikke muligheten til å skattlegge de er veldig begrenset. Og mange av de som drar til Schweiz, de har inntekter. Noen av de inntektene er i såkalte holdingsselskap, som er veldig lett. Du kan gå i en bank, så kan du si, hør her, jeg har 250 millioner kroner som jeg har spart i bedriften min. Kan jeg få låne 250 millioner kroner av deg? Det blir ikke skattlagt. Men du har akkurat samme disposisjonsretten for de 250 millioner som du låner i banken. Så det betyr at den privat disponible karakteren av disse inntektene er som normale inntekter. Så både definisjonsmessig i praksis og for alle praktiske formål er dette inntekter. Men av en eller annen grunn så har jeg begynt å akseptere at dette er liksom ikke inntekter. Og det er når du tar de inntektene med at de aller rikeste prosenten får en fjerdedel av samlet inntekt. Og jeg mener at den eneste måten å se det på, det er skjulte inntekter på en måte, men de er jo inntekter som er skapt bak av samme måten som andre inntekter er skapt, og det er en realitet i bedriftene, og de som eier de bedriftene har økt formue gjennom den sparingen som de inntektene representerer. De som har gjort mest for gjennomskuet, dette er et kjempeimponerende arbeid. Det er flere, Rolf Aaberge, som jeg har nevnt tidligere, har vært viktig i dette arbeidet. Det har vært flere som har samarbeidet med det, blant annet Ola Vestad, som har vært viktig i dette. Men det er et kjempejobb, det som gjør at de fordeler denne inntekten på eierne, alt etter hvor mye aksjer de eier i forskjellige bedrifter. Det er bruker registerdata for de som er interessert i de tekniske tingene her, til å fordele dette inntekten på individer. Og da kan vi lage moderne Gini-koeffisienter, vi kan ha konsentrasjonsmål ved å bruke de tingene.
Det er flere andre som er med på det. Magne Mokstad har vært med på dette. Men jeg vil si at det er liksom Rolf Aaberge som tok initiativ til dette. Og det store arbeidet er liksom en her av veldig flinke unge folk som har bidratt med det. Jeg kan ikke nevne alle navnene her. Dere vil ikke kjenne det uansett, tror jeg. Ok, men dette tror jeg er en viktig ting, og dette kommer til å bli mer, det blir mer og mer press på at dette må bli offisielt og kjent for alle. Og det vil skape i seg selv konflikt rundt disse tingene. Og jeg tror ingen, altså de aller rikeste 1% i Norge, de krever respekt, men respekt skal være fortjent. Og dette her, det minste en kan være for å innrømme fakta. Og dette er fakta, og det er viktig. Ok, det er det ene problemet. Det andre problemet har jeg skjult litt grann i presentasjonen her. At, jeg nevnte så vidt at du kan mekanisere privat vareproduksjon. Det kan du mekanisere ved å investere i maskiner, moderne teknologier, men det er ikke så lett å bruke samme type mekanisering for velferdsstaten, for omsorgsyrker. Du kan ikke komme her og jeg er mekanisert, og så matemaskinen som kan gå rundt. Det er ikke sånne ting, og hvis det var det, så hadde ikke det fungert. Men det betyr at skal du få folk til å jobbe i velferdsstaten, så må de ha samme lønn som i alternativ private virksomheter som de også kan få jobb på. Så det betyr at over tid så fremstår velferdsstaten som dyrere og dyrere. Hvorfor den er dyrere og dyrere? Jo, fordi at privat vareproduksjon blir mer og mer effektiv. Og det betyr at folk sier, oi, de er jo så ineffektive i velferdsstaten. De er jo ikke det. Det er naturen av de tingene de produserer som er sånn at de ikke kan mekanisere det. Så du kan tenke deg hvor mange materielle goder man gir opp for å finansiere en sykehjem, eller for å finansiere velferdsstaten i stort. Det er klart at du gir opp flere og flere biler og velferdsgoder, fordi at de kan ikke mekanisere på samme måten i privat tjenesteproduksjon som du kan i offentlig tjenesteproduksjon, eller privat tjenesteproduksjon for den saks skyld, som du kan i vareproduksjonen i den andre sektoren. Så det betyr at for grunn av effektiviteten så er det flere biler som du må gi opp for å finansiere flere fristelsesgoder, vil du si, materielle. Når du er frisk, så er dette materielle fristelsesgoder som du må gi opp for å finansiere velferdsstaten. Og det retter en baker for smed. En sier det er velferdsstaten som ikke er effektiv, mens det er realiteten at måten vi blir rik på, da framstår velferdsstaten som dyrere og dyrere. Men realiteten er at vi får bedre og bedre råd, og vi vil ha mer av de tjenestene som velferdsstaten vil ha. Det er kjempeviktige ting. Dette er helt politisk avgjørende ting for opprettholdelsen av likhets-Norge, om du vil. At en skjønner at sånn må det være. At det ikke er noe sånt. Det har ingenting med måten en opptreder. Det kan godt mye, du kan effektivisere visse ting innenfor velferdsstaten og trimmer den og sånn. Men du får ikke vekk det at det er grenser for mekanisering innenfor omsorg og helse. Og de tingene, tjenesteproduksjon generelt. Men nå skal jeg si noe. Den demografiske sammensetningen av det norske folk, det er jo sånn at vi får flere og flere eldre. Altså, jeg er ikke blant de. Nei. Men jeg ser det er noen langt bak der som har grått hår. Men det blir sånn. Det blir flere og flere eldre som andel av befolkningen. For dette, vi lever delvis på grunn av velferdsstaten, delvis på grunn av gode materielle forhold, så lever vi lenger og lenger. Og det betyr at vi får behov for mer og mer velferdstjenester. Men samtidig så fremstår det så dyrere og dyrere, og dette skaper politisk konflikt. Nå skal jeg si en annen ting. At måten vi registrerer verdiskapningen innenfor velferdsstaten på, er hinsides. Realitetene. Jeg er ikke sikker vi har et godt alternativ. Det er hinsides realitetene. Hvorfor det? Når vi registrerer hvor mye vareproduksjon som blir skapt, så sier vi at her er lønn og profitt til sammen som utgjør verdien av det som er skapt der. Du kan si det er liksom betalingsvilligheten målt ved det som kan omsette disse tingene på et marked.
Det er verdien av det som skapes i privat sektor. Hvordan registrerer vi den samme verdiskapningen innenfor offentlig tjenesteproduksjon som velferdsstaten? Jo, vi representerer det bare ved kostnadene. Det betyr at det ser ut som det er mye mindre verdiskapning som skjer i offentlig velferdsgodeproduksjon. Fordi folk er jo villige til å betale mye mer for dette her, akkurat som de er for vareproduksjon, ikke bare for å dekke lønnskostnadene, men til å betalingsvilligheten er også der større, men den er veldig vanskelig å registrere. For det omsettes ikke i et marked. Så det første vi burde gjøre for å forhindre at vi får en lite konstruktiv debatt, det å begynne å registrere verdiskapningen innenfor velferdsstaten på en annen måte enn vi gjør nå. Jeg har sett at Erling Holmøy, min gode venn Erling Holmøy, Statistisk sentralbyrå, har vært også opptatt av lignende ting som jeg nå nevner, sikkert på en mye bedre og innsiktsfull måte, men så er jeg ikke alene om å si dette. Og for det kommer til å komme problemer, så sier det, altså jeg bare hører stemmene begynne å diskutere hvor ineffektiv den offentlige sektoren er, for nå skal vi flytte folk fra aluminiumsproduksjonen og inn i helse og omsorg. Og det er klart at den verdiskapningen som vi da reduserer innenfor aluminiumsproduksjonen, den motsvares ikke av en samme måte å registrere verdiskapningen innenfor velferdsstaten. Der blir det helt undervurdert, fordi at vi registrerer bare kostnadene til dette. Så det ser ut som vi flytter ressursene over til mindre verdiskapende aktiviteter. Og dette er nødt for å skape masse politiske problemer, med mindre vi tar en helt åpen diskusjon på dette og sier, kom an gutter og jenter, vi må registrere dette på en annen måte. Og det finnes ingen perfekt måte å gjøre det på. Men vi må ta hensyn til at det er større betalingsvillighet for disse tingene enn akkurat de kostnadene innebærer. Hele offentlig sektor registrerer verdiskapningen bare ved kostnadssiden. Så hvis det er veldig viktig liksom, å kontrollere måten veiene blir bygd på, ja, så er jo verdiene av å ha et veidirektorat, eller hva det måtte være, mye høyere enn de kostnadene som er inngått inn der. Men vi registrerer bare kostnadene, så når vi flytter mer ressurser over til sånne ting, akkurat veier er ikke mitt favoritteksempel, men det var helse er bedre, da undervurderer vi den faktiske realiteten bak dette. Og det finnes prinsipper som mine gode venner på 5. benk og andre på Handelshøyskolen og sånt kjenner veldig godt til, å bruke mer eksplisitt alternativkostnadsprinsipper. Så hva ville disse ressursene kaste av seg i et annet sted, og det kunne vi bruke til oss og bruke som informasjon til hva de kaster av seg innenfor velferdsstaten. Dette må gjøres med kløkt, så jeg har ikke alle detaljene på hvordan det kan gjøres, men jeg tror jeg skjønner prinsippene hva som må skje, og det bør skje. Og politikerne er, sant, vi har fått til og med en næringsminister som bare prater om, vi må ikke snakke ned profitten, han er ikke med altså, på det som skjer. Dette skal være arbeidernes parti som skal liksom ha en balansert tilnærming i disse tingene. Innsikten er borte på disse områdene. Det har aldri vært sånn blant økonomer at økonomisk vekst var liksom et velferdsmål. Det var aldri meningen. For det er alt for dårlig registrert økonomisk vekst til å kunne bruke det som et velferdsmål. Bruttonasjonalprodukt har aldri vært et velferdsmål for økonomer som bruker hovet. Men det er blitt sånn i politikken. Politikken vurderes ut fra, er det økonomisk vekst, er det stor nok vekst? Og når vi nå skal flytte mer ressurser på grunn av alderssammensetningen over til helseproduksjon og omsorg, så vil det se ut som om veksten er slakket av. Og da blir det politisk kritikk av den, uansett hva regjering som sitter vil få kritikk for dette, i stedet for å ta en åpen diskusjon og si, sånn er det, dette kommer til å skje uansett om det er Høyre eller Arbeiderpartiet som styrer. For det vil være forskjellige detaljer, men den strukturendringen er nødt å komme. Så det er det første, vi må omlegge nasjonalregnskapet for å ta høyde for at verdien av det som skapes i offentlig sektor er større enn kostnadene. Det kan jo være at det ikke gjelder overalt, men da må vi trimme offentlig sektor på det området, sånn at vi får det i samsvar med at verdien er høyere enn kostnadene. Og alt i alt krever det en ny orientering om fastsetting av hva som er verdiene. Dette er den nye revolusjonen. Altså, det er studentene som er her som må ta den kampen, ikke oss som liksom sitter på gravens rand. Det er studentene som er her i dag. Dette er deres oppgave.
så kommer et problem som er minst like ille. Og det er at vi registrerer som verdiskapning ting der vi ikke tar med kostnadene. Hvor er det henne? Jo, det er hele miljøproblemet. Det er bruken av natur som ikke blir registrert innenfor nasjonalregnskapet. Det er forurensning, utslipp knyttet til global oppvarming, eller bare lokal forurensning. Det betyr at vi driver en masse aktiviteter, og så er det noen av kostnadene de som bedriftene betaler, de registrerer vi, og så er de andre kostnadene tar vi ikke med. Ja, da ser jo verdiskapningen veldig svær ut i disse virksomhetene, for det er jo mange kostnadene som vi ikke har tatt med. For de er ikke registrert, de kjøpes ikke, de bare påføres andre. Og det kan ikke fortsette sånn som dette her. Altså hvis vi forurenser fjorder ved verdiskapning i lakseoppdrett, ingen av kostnadene ved dette kommer med, bare gevinsten av dette, og de skal jo heller ikke betale skatt selvfølgelig, det er jo forbudt i lakseoppdrettnæringen. Det er jo noen unntak, det er noen gode folk her, så jeg vil fremheve digresjon, Movinkel, altså de sier Movi Laks i sin tid, to Movinkel som var med og startet den bedriften, som jeg husker fra ungdomsdagene, han har vært mye tøffere. De anla en rettssak mot Movi nå, som Movi sine eiere, dagens eiere av Movi, og sa at vi vil ikke ha vårt navn knyttet til den griseproduksjonen som dere driver med, eller grisete produksjonen som dere driver med. Men de vant jo ikke fram, men de fikk i hvert fall protestert på det, så det er ikke noe. Pionerene her er mye tøffere typer enn de som har tatt over, som er Only In It For The Money. Det var navnet på en plate. Husker du? Ja, det var etter Frank Zappa hadde fått kritikk for at det var så kommersielt det han spilte. Og så tok han dette ved platen som heter Only In It For The Money, som er en jævla god plate. Det kan vi spille komme hjem. Ok, det var digresjonsslutt. Så nå har jeg sagt, sant? Det er behov for en annen form for deling av inntekten, for dette at store deler av gevinsten av koordinering går til en liten gruppe. Normalt ville alle være helt enige om dette, men det lulles inn i en slags høyre-venstre-konflikt som er helt irrelevant. Jeg må se problemet i sitt rette lys, og det er at dette er grunnleggende urettferdig. Og det er grunnleggende ødeleggende for oppslutningen og gode kollektive løsninger. Og Aarebrotten, han hadde sagt det så tydelig, jeg ble en svak blek etterlignende, at han hadde sagt det, han hadde vært der og sagt det kjempeklart og med entusiasme, så hadde han ledd litt sånn rumlende latter, som gjorde det at det ikke ble så veldig farlig selv å være uenig med han. Så jeg skulle ønske at jeg kunne le på den måten, men det kan jeg ikke, men ok, så det er noe som må gjøres med. Samtidig som vi registrerer verdiskapningen på en måte som er innsides på noen sider, særlig innenfor helse og omsorg, som er offentlig organisert, det ser ut som de ikke vil skape verdier. Vi ser ut for oss til det blir dyrere og dyrere. Begge deler har veldig naturlige forklaringer, så det går an å reparere delvis ved politisk diskusjon, delvis ved folkeopplysning, og delvis ved å registrere verdiskapningen innenfor disse kjempeviktige sektorene, som folk vil ha mer av, og som landet trenger mer av på grunn av alderssammensetningen. I tillegg så har vi valgt å organisere produksjonen sånn at det går an å drive med virksomhet der du bare dekker en liten, ikke en liten, men der du ikke dekker alle viktige kostnader. Der miljøet lider under dette, som er felles kostnader for oss andre, men det høstes som profitt av de andre. Det er klart at vi, på det første må vi registrere det på en skikkelig måte, og i tillegg så må det jo skattlegges på en skikkelig måte. Det må jo være avgifter, så en kan ikke bare forurense fjorden og ødelegge at det ikke er lenger mer fisk. Altså, Oslofjorden har vært et foregangsbilde her. Det er jo ikke fisk igjen. Hvis dere vil ha det sånn i fjorden her på Vestlandet, så la være å diskutere fiskeoppdrett, la være å diskutere måten disse tingene utslipper gruveslam i fjordene, mineralleting i fjordene og så videre. Hvis en ønsker Oslofjorden repetert i de andre norske fjordene, så er løpet lagt, og det er lett å kjøre. Men på disse områdene er det kjempebehov for reformer. Og hvorfor har dette med ulikhet å gjøre?
Jo, for jeg mener at en av de viktigste komplementene til reformer som du trenger, i tillegg til det som jeg har sagt, at vi må jo registrere det som faktisk skjer, så trenger vi det som jeg vil si er en grunninntekt i alle samfunn. Men nå har jeg nå har studentene som er her i dag, de har liksom satt i gang med maskineriet og registrerer ordentlige kostnader, ordentlige inntekter, sånn at nå har vi fått et nasjonalbudsjett, eller et nasjonalregnskap, altså et bruttonasjonalprodukt, som registrerer de faktiske kostnadene, de faktiske inntektene, på en annen måte. Så kommer den nye reformen, og det er det at ut av dette, den nasjonalinntekten, der skal vi ha en grunninntekt som er bestemt av, som en bestemt andel av dette, som går til alle. Hvorfor er dette rettferdig at man har en bestemt andel? Noen kaller det for borgerlønn, men det er jo et kjempedårlig navn. For det første er det ikke det lønn, og ikke skal det bare gå til borgerne, det skal gå til alle. Så derfor så heter det grunninntekt, en grunnleggende inntekt, en inntekt som er på bånd i hele systemet. Og dette kunne delvis finansieres gjennom de skattene som du må ha for å ha et mer miljøvennlig næringsliv. Altså vi skattlegger det som vi ønsker mindre av, for å få mer av det som vi ønsker mer av. Og da, la oss si vi begynte forsiktig. 10% grunninntekt til alle i Norge. Kanskje det var alle voksne. Ikke du, Katrine, men det er min skjønne niese som hun skulle også få. Så 10% til alle, det ville bety 80.000, 100.000 i år. Så du kan ikke leve av dette, men det vil være en samfunnsbonus. Og når dette regnes som en andel av verdiskapningen registrert på en ny måte, så vil det være mye mer, det er en slags belønning for å få til de gode resultatene. En samfunnsbonus. Hver gang dette nye nasjonalproduktet øker, så vet vi at nå har vi tatt hensyn til alle kostnadene, og vi har også tatt hensyn til at det skaper større verdier innenfor velferdsstaten enn det som registreres. Så nå kan vi trygt dele ut en bonus til alle som har vært med på å få dette til. Det vil jo være helt rettferdig, sant? Den tilliten som skapes mellom folk, at vi holder fred med hverandre, at vi har gode ordninger, det vil jo skape en mye større ekstra gevinst i samfunnet, og spesielt når vi registrerer det på den riktige måten, som jeg forsøker å skissere, sånn at nå er det en bonus for skikkelig adferd, skikkelig økonomisk adferd. Hva vil det være? Jo, det vil være at la meg si på en annen måte, det vil være en bonus på skikkelig kollektiv rasjonalitet. La meg si det på en litt annen måte. Altså, det som burde være et hvert godt økonomisk system sin ordning, det å ha ulikheter, fordeling, incitamenter, slik at du gjorde det systemet som kan være ikke kooperativt, altså ikke fått unødvendig konkurranse eller unødvendig mangel på koordinering mellom deler av systemet, til å bli mer kooperativt. Der du har, sosialt demokrati var nettopp et sånt element. Sterke organisasjoner som skulle ta samfunnsansvar. Dette var hele utviklingen fra 1930-tallet, der store organisasjoner. Jeg har bare snakket om fagbevegelsen, men jeg ville også inkludere arbeidsgiverne. Det er akkurat det samme. De er kjempeviktige. Uten koordinerte arbeidsgivere, null nordisk modell. For det er veldig viktig at arbeidsgiverne gikk med på dette kompromisset som du fikk på 1930-tallet, og som dominerer i hele etterkrigstiden. At uten de som en samlet kraft og en mulig motpart, så hadde ikke du hatt sjans til å få dette til. Så det å bare gi den ene parten all ære er helt feil. Det må også gi ære til de andre. NHO og NAF, som det het tidligere, de var veldig opptatt av å si at vi ønsker egentlig desentraliserte lønnsoppgjør. Det var festtalene. De mente det jo ikke. De kunne jo bare gjøre det hvis de ville. De var jo bare gjøre det. Så vi forhandler ikke på sentralt nivå. Vi forhandler bare i bedriftene.
lykke til, vil jeg si. Altså. Det, og de skjønte jo de det fort. Så derfor så, det var en ting de sa, og en helt annen ting de gjorde. For de kunne i hele etterkrigssiden ha trukket seg fra de sentrale forhandlingene. De gjorde det i Sverige. I 1983 så trakk arbeidsgiverne, akkurat siden tåken lå... Nei, jeg må tulle. Jeg tror de tenkte litt uklart. Steinar Holden var faktisk, etter dette skjedde, på noen møter i Sverige for hvordan Sverige kunne lære av norsk arbeidslivsorganisering. Det er litt selvskryt. Men jeg tenkte det var plass til det nå på slutten. Jeg skal bare si at det de gjorde, de trakk seg fra de sentrale forhandlingene. Det første som skjedde var at lønnsulikheten i Sverige økte dramatisk. Akkurat som vi har snakket om at det ville gjøre hvis vi ikke hadde de koordinerte lønnsforhandlingene. Da fikk de kalde føtter, eller da ble de litt redde for det som skjedde blant svenske arbeidsgivere. Og begynte å resentralisere, ikke på en formell måte, men de resentraliserte i praksis. Så dette ble en episode der du kunne lære av hva alternativet faktisk var, og alternativet var økende ulikhet. Og arbeidsgiverne i Sverige lærte den leksen, og dro innsikt ut av den til å praksis korrigere sin adferd. Men jeg tror det er viktig å framheve arbeidsgivernes rolle. Hvis du ser rundt omkring i verden, ikke noe sted i verden er arbeidsgiverne så godt organisert som i Nord-Europa. På Universitetet i Oslo så hadde vi et besøk fra, dette illustrerer det poenget. Klarer vi det? Du fikk en delegasjon fra Brasil. Så jeg skulle preike litt for delegasjonen som sa litt om forskjellige ting. Som noen var interessert i den delegasjonen, så UD så organiserte det. Og så fagforeningene i Brasil forstod hva vi snakket om, politiske partier, både til høyre og til venstre, så hva vi snakket om. Men hva er en gruppe? Arbeidsgiverne skjønte ikke noen ting av det vi sa. Og grunnen er at det typiske for Brasil, det er typisk for verden, det er at arbeidsgiverne er veldig dårlig organisert. De har også en felles interesse i å opprettholde et godt system, og den felles interessen, å ha en motpart, er viktig. Det er ikke, altså ikke så venstreorientert at de ikke skjønner behovet for folk som kan representere kapitaleierne i denne sammenhengen. Så det er viktig. Så vi skal... Neste gang morgennyhetene kommer, så skal vi si at kapitalen er bra. De som ikke drar til Schweiz. Ok. Dette var, men det er viktig. Innenfor dette, hvis du fikk til det jeg sier, vi fikk en samfunnsbonus organisert på den måten, regnet det for til dette, da vil du også få en sterkere interesse av kollektiv organisering. Altså, det er ikke en stor nedgang i oppslutning om fagforeningen i Norge, men det er nedgang. Det går nedover, og prediksjonen fra andre land er at det går dramatisk nedover. Så i USA er det nesten ikke privat, altså det er nesten ikke fagforeningen i privat sektor. Det er flere i USA som eier sine egne bedrifter enn som er medlemmer av fagforeninger. Det kommer nok ikke til å gå helt sånn i Norge, raskt, men det går den veien. Det er også noe med sammensetningen av forskjellige virksomheter. Fagforeninger er på en måte industriproduksjonens typiske organisering. Og du får det litt inn i tjenesteproduksjonen også, og de er sterke i offentlig sektor, så alle vet. Men det er veldig lett at dette går nedover over tid. Men hvis du får en bonus som er slik at hver gang du får til mer kollektivt fornuftige ting, at du får en endring av spillet fra å være ikke-kooperativt til å være kooperativt i større grad. Altså, vi skal ha markeder og alle de tingene. De skal være som før. Det er ikke det som er poenget. Poenget er å få koordinere fellesinteressen. Og her vil det være en bonus. Altså, når det kommer særinteresser inn og melder seg inn og sier at nå skal alle veiene som går fra Bergen
til stasjonsbyene på Østlandet, Oslo for eksempel, de skal gå innom disse og disse bygdene, for der bor våre politikere, så derfor skal veien gå der. Riktig nok, ta det 5 timer ekstra å kjøre den veien, men det skal vi ha. Det er klart at opposisjonen mot den type virksomhet vil bli mye sterkere, for nå blir også bonusen mindre, samfunnsbonusen mindre, når du bygger ineffektive veier. Eller du har ineffektiv politikk, ineffektiv beskyttelse av visse sektorer. Du har liksom batterifabrikker der du har et enormt langt tilløp og ikke noe hopp. Det ville være mye mer straff for dette, for folk vil merke det. Vi halvårets slutt så sier ja, bonusen i år, den blir bare på 36 000 på dette halvåret. Og grunnen til det, så vil det komme masse økonomer, sosiologer og mer fornuftige folk. Vil de komme og kommentere dette, så vil de forklare jo det på, delvis på grunn av de feilinvesteringene som er gjort der og der. Så det betyr at det er opposisjon mot feilpolitikk vil bli mye sterkere. Du får et incitament til å være kollektivt fornuftig. Og det kan belønnes gjennom det politiske systemet. Det kan belønnes også ved en mer interesseorganisering, helt frivillig. Ingen som gir incitamenter til det, bortsett fra at den samfunnsbonusen er det. Og for meg må samfunnsbonusen gjerne bli større enn 10%. Poenget er at den motsvares av en fellesskapt inntekt i samfunnet som alle bidrar til. For eksempel det som jeg sa, de 1,5 millioner tapte arbeidsdagen i mellomkrigstiden. Det har vi fått slutt på. Vi organiserer det på en skikkelig måte. Men det skal jo ikke bare være arbeidsgiverne som skal høste gevinsten av dette. Og det gjør de i større grad. Eller i noen grad også, hvor lenge du går på skole, så får du en større andel av de gevinstene. Men det er jo mye av vaskehjelpen også bidrar til at ikke de streikene er der. Det tapet er der. Så dette er mye mer grunnleggende å fordele dette på en lik måte, med like beløp som en grunninntekt alle. Det trenger ikke være en grunninntekt å leve av. Det kan være en grunninntekt som ligger i bånd. Og under pandemien lærte vi jo veldig fort at det var veldig store grupper. Altså gruppene til vår utmerkede gitarist. Folk som er liksom halvveis i utdanning, han er skikkelig under utdanning også, men litt under utdanning, litt med spillejobber, litt med... De var ikke forsikret i det hele tatt. De var ikke dekket av velferdsstaten på noen fornuftig måte. Når byen ble nedstengt, så var det ikke jobber igjen å få. Ja, så da foreslo de 1% rikeste at vi skulle gå ut på altanen, og så skulle vi klappe for dem. Det er jo helt absurd. Vi måtte jo selvfølgelig ha gode forsikringsordninger som gjør at de også kunne dekke sine utgifter. En grunninntekt kunne bidra til det, men det burde kanskje ikke være så høy at den ikke har lyst å jobbe det hele tatt. Nå er erfaringene fra grunninntekt andre steder i verden at folk jobber mer, ikke mindre når de får grunninntekt. Men de tar ikke først og beste jobben. De tar den jobben som de passer best til, for de har råd til å vente litt. Grunninntekt gir også makt til svake grupper. Jeg har studert det ganske nøye i India. India har flere eksperimenter enn Norge har jo ikke råd til å ha grunninntekt, men India har. Norge har ikke råd til skolemat på skolene. India har. India har det verdens største skolematprogram i verden. Vi tror at vi er så kjempemoderne. India på dette området er mye mer moderne. Viktig for kvinner, unge jenters ernæring særlig. Viktig for at unge jenter går på skole, for da får de jo dekket en del av husholdningsutgifter. Så vi må ikke tro at vi liksom er som foregangsland på alle områder. Land som er mye, mye fattigere enn oss, har på noen områder mye, mye bedre ordninger på dette. Og mitt tips er at India får grunninntekt før oss. Det er mitt tips. Og det er en litt drøy påstand. Det var et svært eksperiment i India som var organisert av Self-Employed Women's Association, SIVA. Den andre bokstaven er E, altså, men SIVA uttalelse. Som er kjempebra. Altså. Folk var veldig redde for de fikk grunninntekt. Hva vil da skje? Jo, det sier de, da vil de bare sløse det vekk på fristelsesgoder, eller hva det måtte være. Hva skjedde? Altså, som alle dere vet, i India så er 50% av befolkningen gjør fra seg er det fri.
Altså, sant, de har ikke sanitære forhold. På landsbygda er det så å si ikke sanitære forhold. Modi skryter veldig av at dette har de fått løst og så videre. Det er blank løgn. Det er rett og slett bløff. Erik Solheim støtter Modi på dette. Det er ikke sånn det er. At jeg reiser til India minst en gang i året, så dette vet jeg, fordi jeg kjenner folk som driver med interesseorganisasjoner for å få mer toaletter på, eller sanitære forhold på landsbygda. Dette er grunnleggende viktige ting. Hvor gøy er det å ha mensen for første gang og sitte på en kvist ute i skogen? Det kan ikke være så veldig gøy. Og dette er jo deler av India har en voldtektskultur. Sant? Hvor gøy er de tingene? Hva skjedde når de fikk grunninntekt? Det første de investerte i, det var toaletter. Det var det første de gjorde med en gang. Ikke noe av fristelseskodene. Det andre de gjorde, det var å investere særlig i skoleuniformer til jenter. Du må ha uniform på å gå på skole i India. Det er litt dumt at det må være sånn, men noe klær skal du ha. Dette er jo en markering at det ikke skal være så store forskjeller på folk. Så skoleuniformer er vanlige i India, litt avhengig etter England, så alle vet. Det var det viktige. De fikk bedre ernæring for jenter. Jenter var faktisk en kjerneoppgave for de landsbyene som fikk økte grunninntekter. Og dette er et kontrollert eksperiment, så du kan sammenligne med landsbyer. Nå vil folk si, ja, det er India, men det er sånn ikke vi i Norge. Nei vel, det får være sånn som det er. Jeg synes at folk er like over hele verden i stort sett, i måten de gjør det på. Det er alltid kulturelle forskjeller, sånn som det er, men grunnleggende er vi forbasket like. Og jeg tror veldig på eksperimenter som er gjort i andre land, og de peker veldig i retning av mer effektiv utnyttelse, altså en omfordeling av inntekt. Dette er en omfordeling av inntekt. La oss si det var skattefinansiert. Det betyr at flertallet ville få mer tilbake enn du betalte inn. Hvis det var finansiert med bedre skatter, der du skattler ting som er dårlige, som vi vil ha mindre av, forurensning, unødvendig biltrafikk, hva det måtte være. Hvis du skattlegger den type aktiviteter, ja, så er det enda mer sosial omfordeling i systemet. Og det er akkurat som jeg snakker som om at denne type ting, at vi er veldig fremme for denne type ting, arbeidslinjen står i veien. Jeg tror det er bare tull. Det ville Aarebrotten sagt, at det er bare tøys, ville han sagt. Og så ville han ha den latteren som gjør at vi ikke ville ha dårlig stemning, selv om vi ikke helt aksepterte det med en gang. Så dette er et område, og de tingene som jeg har sagt, de kunne henge sammen, de kunne kombineres på en veldig god måte. I tillegg vil jeg si at det som har vært sosialdemokratiets hemsko i mange sammenhenger, det er uviljen til å eksperimentere. Ja, jeg sa dette allerede på 1800-tallet, så var det en diskusjon innenfor arbeiderbevegelsen, om du vil, bredt definert i Europa. Skulle vi starte fagforeninger, bygge et parti, ta politisk makt, eller skulle vi skape våre egne bedrifter? Valget den gangen var veldig enkelt, fordi de hadde ikke kapital, men de hadde militante folk, så derfor så ble det det ene og ikke det andre. For eksempel Markus Trane, han var veldig for arbeidsstyrte bedrifter. Han sa at vi kunne ha bedrifter der grunnlønnen var så lav at du ikke kunne leve av det, men alle delte overskuddet som var igjen i bedriften etterpå. Og dette var en entusiast til for han. Han var også ment at de da ville kunne hjelpe arbeidere i streik, så han var ikke helt naiv og tro at de kunne bygge så veldig mange sånne bedrifter. I dag er situasjonen helt annen. I dag er vi mye rikere. Sant? I de fleste land, vi investerer i svære boliger, vi har 7-8 hytter, tror jeg noen av dere har. I hvert fall en eller to. Men fine biler og så videre, men vi er liksom helt fremmed fra det å kunne eie en del av de virksomhetene der vi jobber. Det er en revolusjon på gang, men den kommer fra gale enden. Altså, arbeidsstyrte bedrifter, henne finner vi det i Norge. Vi finner det blant advokatene, sant? De er partnere, ingen Røkke som eier et advokatkontor. Det er også veldig sjeldent at det finnes en Røkke som eier konsulentfirmaer, for eksempel. Så der, i de virksomhetene, der hovnete folk er det viktigste innsatsfaktoren, der får du en egnet organisering som
passer med at det er den essensielle innsatsfaktoren. Du organiserer seg, Jan-Erik Askelsen her, som er min gode venn, han skrev om noe av dette tidligere liv, hadde jeg sagt, i tidlig karrieren, på 80-tallet, tror jeg. Så han vet hva jeg snakker om. Men det du får, i stedet for å kunne satse på en litt større skala for dette, så får du det høyt oppe i inntektsfordelingen. Altså, advokatene er jo ferdig å komme inn som en stor gruppe blant de 1% rikeste. Sant? 1% rikeste. Bare sånn at vi skjønner hva vi snakker. Hvor høyt tror dere gjennomsnittsinntekten er på de 1% rikeste i Norge? Den er over 7 millioner inntekt. Det er gjennomsnittsinntekten. Hvis du går på det 0,1% rikeste, altså, sant? Det er ikke 1%, men det er en tiendedel av 1%. 0,1% rikeste, der er gjennomsnittsinntekten nærmere 70 millioner. Så det kan ikke fortsette sånn sett her. Og en måte å gjøre det på, det er å innføre ordninger som er slik at du svekker maktposisjonen til den 1% rikeste. Og en ting er å gi dem mer konkurranse ved at det etableres gode ordninger der folk eier sine egne bedrifter. Og dette kan organiseres på uendelig mange forskjellige måter. Så det trenger ikke være noe dogmatisk bestemt på forhånd måte å gjøre dette på. Men det å ta utfordringen med at du har fått et system der likheten gjelder bare 99% av befolkningen, og den ene prosenten stikker fra, ved å gjøre det som går til den ene prosenten, som i hovedsak er kapitalinntekter, delvis da topper forretningsadvokater som kommer inn i den gruppen i økende grad, også en del direktører selvfølgelig, men deres inntekt kan du ikke skille helt fra, altså arbeidsinntekt og kapitalinntekt er kombinert i direktørenes inntekt. Hvorfor er dette mulig i dag og ikke tidligere? Jo, det er mulig i dag fordi at vi har veldig gode kapitalmarkeder. Vi har gode kreditordninger for den type virksomhet. Og det betyr at vi kan komme unna noe av det som er problemet med arbeidersyte bedrifter, som er kanskje litt tøvete navn hvis vi tenker på alle de sektorene de skal inn i. Det er litt tullete navn, for det vil jo både være folk som tenker på seg selv som arbeidere, og folk som tenker på seg selv som medarbeidere, men vi kan slå dem sammen i en gruppe. De vil få mye lettere. Det problemet med dette, det er at du har alle eggene i en kurv. Sånt? Alle du har sparepengene dine i samme bedrift som du har dine arbeidsinntekter. Det er ikke gunstig, for det betyr at hvis den bedriften går, så ryker både sparepengene og jobben din. Så det som de mest vellykkete kooperativene, som det er også et alternativ navn på dette, måten de gjør det på, det er i Mondragon, som er en landsby utenfor San Sebastian, altså i den baskiske provinsen av Spania. Jeg har vært der flere ganger. De har medarbeidere i bedrifter som ligger i denne landsbyen delvis. De ble startet i 56, tror jeg det var, av en prest, Arismendi heter han presten. De ble startet bare en liten gruppe av arbeidere som han hadde i skole, som en teknisk skole som han drev ved siden av å være prest. Og så bygget de sin egen bedrift. Men de måtte også ha finansiering, så bygget de sin egen bank. Så dette ekspanderte fra å være 4 unge gutter i 56 til i dag til å være omtrent 100.000 medarbeidere. De eier sin eget universitet. De kaller for universitet, jeg vil si det var mer en teknisk ingeniørskole, for de legger mye vekt på det. Det er bedrifter som eksporterer på markeder i USA. Mondragon-kooperativen har også avlegger i USA, som litt mindre egalitær i USA. I Mondragon så har de en bestemmelse at det ikke skal være større enn 700 medarbeidere per bedrift. Hvis du har behov for å ekspandere mer enn det, så lager du en ny knoppskyting. Dette er bedrifter som fungerer alldeles utmerket. Produktiviteten er høyere enn på samme bransje i tilsvarende områder i Spania. Det mest oppsiktsvekkende er at det er nesten ikke arbeidsløshet. Altså, det siste jeg undersøkte, altså, jeg må innrømme, det er noen år siden jeg har vært der, da hadde de hatt
tre eller fire personer så hadde jeg mistet jobben. Og det var derfor de agiterte for, dette er jo et område som er politisk betent område, så de agiterte litt for sånn politisk baskisk kultur og, i en politisk sammenheng. De har jo et eget Harry Patasuna, som er partiet der, det er veldig kontroversielt, og alle vet jo at det var mange ting som ikke burde foregå i den baskiske provinsen, og de kooperativene holdt seg helt nøytrale i forhold til det. Og de som mistet jobben, de mistet jobben beinhardt, fordi at de begynte å bruke kooperativen i en del av det politiske spillet. Dette er et område som for eksempel på 70- og 80-tallet hadde nesten 20% arbeidsledighet i Spania. Og det de fikk til, de hadde ingen, det de liksom kombinerte sosialforsikring ved at de hadde fleksibilitet innen de virksomheten. De lønte, skal du si opp en eier, ja, så må du kompensere henne, for det at hun er jo en eier av bedriften også. Så det som bedriften måtte tjene på å si henne opp, det må du jo også gi henne i kompensasjon, for hun eier jo bedriften. Så det betyr en helt annen form for sysselsettingsstabilitet. Så her løser en motsetningen mellom fordeling og effektivitet på en ny og original måte. Jeg sier ikke at dette løser alle problemer. Jeg sier ikke dette at alle skal, ikke sikkert at alle har lyst til å jobbe i sånne bedrifter. Men hvorfor kan ikke prøve noen? Prøve noen sånne bedrifter i hvert fall. At den, ja, det. Landsbanken, som var LO sin egen bank, jeg gikk og spurte en gang, hvor mange arbeidersytter bedrifter dere har gitt lån til? Jeg visste jo svaret. Det var null. Det var eksakt null. Det var ikke sånn at jeg vil prøve det ene. Og de eksperimentene du har hatt med den type organisering har vært dødfødte. Delvis fordi at det har vært konkursrammet eller ikke profitale bedriftene. Altså, verft i Solheimsviken, for de som er gamle nok til å huske, verft i Solheimsviken, BMW i Solheimsviken her, ble overtatt av de som jobbet der. Men det var jo litt en sånn spekulasjon fra Kjell Høybråten og de som ledet de tingene. Fordi at ved at de fikk kommunen med på dette her, så fikk de jo tomtene jævla billig. Og hvem som cashet inn på de tomtene til slutt? Du kunne ikke ha et stort chipsverft på innsiden av Puddefjorden. Vi skal jo ut med båtene. Det var helt dødfødt, og alle skjønte dette. Men det ble brukt i et politisk spill. Og derfor så ble mange av de tankene her ble litt upopulære. Jeg tror at medarbeidereide styrte bedrifter er på vei fremover i mange steder i verden. Der de er mest på fremmarsj, er i USA, ved siden av de baskiske kooperativene. Og det er fordi at de komplementerer det å ha et sosialt demokrati ved også å ha et sosialt eierskap. Og det er ikke sånn at vi må nasjonalisere eller noe sånt. Vi kan bare ha ordninger til, som gjør dette her mer populært. Og flere typer virksomheter, der er hovnet til folk mer og mer essensielt. Og da er det jo ikke naturlig å ha en fra de 1% rikeste som skal investere sin kapital utenifra og høste fordelen av dette. Og spesielt bør vi bli motivert til å eksperimentere med disse tingene når vi ser at de ikke følger samfunnskontrakten, de som er blant de 1% rikeste. Og dette vil ikke være, vi tar ikke fra de noe som helst, vi bare konkurrerer de ut. Det er det som er den nye revolusjonen. Altså i USA, som jeg sa, er det flere, det er et ESOP-program i USA, Employee Stock Ownership Plans, det står ESOP for. Det er flere som er medlemmer av ESOP-bedrifter, det vil si at de eier, det er litt innegalitet, at de eier ikke like mye alle enn hver, men de eier i sine virksomheter, enn det er fagforeningsmedlemmer. Så det betyr at her er det tatt over mye av den rollen. Innflytelsen er en annen, men disse tingene kan komplementeres av hverandre. Så jeg har sagt, som alle dere andre, så kjenner jeg også folk i LO. Så jeg har sagt, hvor tid vil dere ha en reform som både gir en bedre grunninntekt til alle, for dette kan være en del av tingene, som har mer av delingsperspektivet til det som var det sosiale demokratiets virkelige intensjon, at vi skulle dele og skape, som de sier så populært nå. Men alltid skal du skape lenge før, og det er aldri tid, tiden kommer aldri hvor du skal dele, for da skal du bare skape mer, og så skal vi dele siden, mens den siden kommer aldri. Så her, dette vil være en ting som gjør det
hva skal jeg si, diversiteten i måten vi organiserer oss. Det vil være en mer reell konkurranse mellom gode og dårlige måter å gjøre det på. Og dette mener jeg en kombinasjon grunninntekt, endring av nasjonalproduktet, måten det beregnes på, kombinert med en vilje til å eksperimentere mer med alternative eieformer og bidra til å ha ordninger til det. Så jeg har sagt til LO, hvor tid vil du gjøre dette? Vil du gjøre det når LO blir veldig svak, eller vil du gjøre det når LO er veldig sterk? LO er veldig sterk fortsatt, men de vil ikke diskutere disse tingene. Og det er fordi at dette er en egen interesse som driver alle interesseorganisasjoner. At de vil aldri endre formål. De vil alltid på en måte holde på med det samme som de har investert i, og ikke benytte anledningen til, mens de er sterke, til å kunne forme sånne ordninger i tråd med deres verdier og interesser. Det synes jeg er kjempeproblematisk. Vi er nødt til å gjøre noen ting med måten de 1% som stikker av med økende andel av inntekten, delvis på en skjult måte. De 1% rikeste, den 0,1% rikeste, betaler 10% skatt. Jeg skjønner ikke at det ikke er mye større opposisjon med dette. Hvorfor sier ikke LO, skriker ikke LO ut om dette? Det er fordi at de er en slags allianse med det. Det er en slags allianse mellom spesialiteten som LO har. De vil gjerne utnytte den spesialiteten ved å forhandle med de som eier bedriftene. Så kapitalismens tradisjonelle form, beste forsvarere, er på en måte interesseorganisasjonen i arbeidsmarkedet delvis. Nå er det 1 minutt og 26, 25, 24... sekunder før. Det var veldig moro å snakke om dette. Veldig moro å tenke på Aarebrot Frank igjen og igjen. Jeg får det ikke helt til sånn som han gjør det, men jeg har prøvd så godt jeg kan, og jeg i hvert fall mente det godt at det skulle være, hvis han hadde satt der, så hadde han kanskje humret litt grann og nikket på hovedet. Ja, det har du rett i, Kalle. Det er kjempebra. Takk for meg. En fantastisk innsiktsfull kveld, eller for å si det sånn som sønnen min vel har sagt, det har vært en kanonkveld, virkelig. Og en av de tingene du sa som fint var at respekt er noe man skal gjøre seg fortjent til. Det har du fortjent, og nå kommer det en digresjon. Altså, jeg er jo en sånn all-round akademiker, så jeg har latin, blant annet. Respekt kommer jo av å respektere og se om igjen og møte om igjen. Og det er så fint at dette er streamet, det ligger ute, det er mulig å ta opp igjen, bruke i undervisningsmateriale eller for oss andre, ha det også på ørene når vi går tur. Med henvisning, da. Med henvisning! Ja. Det har vært veldig, veldig fint, og det har vært utrolig fint å være tilbake igjen her på kvarteret, virkelig. Altså, her er vi hjemme igjen, sant? Endelig. Og du er hjemme igjen også. Du har ikke vurdert å flytte, vel? Det blir jo veldig fristet etter så mange folk kommer og hører på, så er det gøy. Du er hjertelig velkommen tilbake. Det er min rolle også å takke. Nå har jeg gjort noen notater, for det er så lett å glemme. Jeg vil takke komiteen, som plukker og jobber frem årets Aarebrot foreleser. Jeg takker familien, som alltid stiller trofast opp. Tusen takk. Jeg vil takke Sune. Fantastisk. Sune Dommersnes.
Du kledde forelesningen veldig godt. Ja. Og det var et stort kompliment. Takk alle som jobbet backstage, kulturoperatørene, kommunikasjonsavdelingen vår, samfunnet, ikke minst. Det er utrolig fint å samarbeide med studentersamfunnet, 90-åringene våre. Og alle som har møtt opp, alle som følger oss på stream. Og da gjenstår det bare å ønske velkommen tilbake neste år. Vel hjem alle sammen. Gå forsiktig over snøskavlene og alt det fryktelige som befinner seg på brosteinene i Bergen i kveld. Tusen takk, og takk til dere.